Oi, det var mørkt der. Må guffe på litt mer lys. Nei, jeg glemte en lyskaster. Det var egentlig litt fint. Solais. Hei og velkommen til en ny spontan tomprat. Som jeg nesten egentlig ikke hadde tenkt å gjøre, for at jeg jobbet og det begynte å bli sent. Men jeg tenkte, jeg må jo ha en podcast å gi ut inn på Patreon, så jeg får bare kjøre i gang med en spontan liten livestream. Så vi ser hva som blir av det. Hei Olav og hei Thomas. Det er godt å se de trofaste sjelene her. I dag skal jeg teste ut en ny kaffe, som jeg er spent på. En kaffe fra kjøpt på Rema 1000 av alle ting. Ifra hva er dette? Ja, jeg husker ikke. En kenyansk kaffe. Litt varm foreløpig. Joakim skriver god timing at du startet rett etter at SpaceX var ferdig med flyturen sin. Det har jeg ikke fått med meg i gang, men det er så mye nå på den rakettfronten med SpaceX, og det er stadig vekk prøveoppskydinger og ditten og datten, så jeg har gått litt falt litt av lasset der. Anomi skriver, du la den ut sånn cirka i det jeg skrudde av PS4-en. God kveld, Kristoffer. Anomi sier, kenyansk kaffe pleier å være god. Jeg er jo litt biased, siden jeg ikke bodde i Kenya et par år. Foreløpig er den så varm at jeg egentlig ikke smaker noen ting, men vi pleier jo å kjøpe kaffe inn på kaffebrenneriet. Men i dag så falt det for fristelsen da vi var inne på Rema 1000, og så hadde de noen påser der med hele bønner. Som jeg nesten ikke trodde de solgte i vanlige butikker. Men da tenkte jeg, det må jeg jo prøve ut. Det er kjekt å vite om det funker i tilfelle vi går tom for kaffe, og skal du ha i for kaffebrenneriet, så må vi jo reise ned til byen og sånn. Det er greit å vite at jeg kan få noe på butikken rett bort i hogget her. Men jeg er jo ikke noen kaffekjenner, så for meg er det sikkert greit uansett. Jeg er mer spent på hva Tone synes. Hvor smaker Tone? Vi har en pro-testing av kaffen her. Hvis jeg brygger den korrekt da. Aeropress. Tone så skeptisk ut. Nei, den var veldig bitter. Nei, jeg synes jeg ikke var så god. Jeg tror mine smaksløk er fucka, for jeg er jo Kristoffer skriver, flott med deg den nyheten om at vaksinen ga allergisk reaksjon i Storbritannia hos noen som er allergiske fra før av. Og jeg er så mye fana her oppe i fra gårsdagens sending. Jeg må lukke ned noen her så jeg kan google. Skal vi se hva det handler om? Two British people with severe allergies apparently had allergic reactions to Pfizer-BioNTech's COVID-19 vaccine, raising questions about whether it is safe for people with pre-existing allergies. I
It was not immediately clear what triggered the allergic reactions. Unlike some vaccines, the Pfizer-BioNTech vaccine, in the Pfizer-BioNTech vaccine, there are no preservatives or egg products, which have been known to trigger reactions with other type of vaccines. Allergic reactions were not a significant problem in the US trial, in which more than 20,000 people have received both doses of the vaccine, but the US trials kept out subjects who have had severe allergic reactions. Slowey, som altså co-head of Operation Warp Speed, said he assumes that the US Food and Drug Administration committee meeting Thursday will discuss this issue and will suggest that people with severe allergies should not take the vaccine until we know exactly what happened. Det blir spennende å se hva de finner ut av. Det virker jo veldig rart, hele greia. Jeg anbefaler jo folk å følge den godeste... Hva heter det? Peter... Nå mistet jeg plassen min her. Dr. Peter Hotez. Som er veldig aktiv på Twitter og var veldig aktiv i diskusjonen om korona og covid-19-vaksin og alt det der. Det er spennende å se. Men det er godt å komme frem før de skal ha denne her avgjørelsen. Som vil skje i morgen. Når de eventuelt skal hastegodkjenne den. Anomi sier, Coop selger masse i hele bønner også, og når det er krise tror jeg at Evergood selges i hele bønner, sånn cirka overalt. Asher er for tone på sidelinjen her. Anomi spør, blir ikke glasset ditt supervarmt forresten? Nei, for det er de fantastiske glassene jeg kjøpte til Tone i bursdagsgave som er isolert, med dobbelt... Det er dobbelt lag med glass og luft imellom, så den er helt kald, eller ikke kald, men lunka på utsida. Og glovarm inni, så den både holder på kulla og holder på varmen. Isolasjonsglass, perfekt. Thomas skriver, er spent på hvordan mennesker med ekstrem allergi der reagerer om de får korona. Ikke hørt noe om det så langt. Ja, det er jo alltid det interessante, for de fleste, eller ofte, så er jo sånne vaksinereaksjoner som jeg snakket om tidligere, de samme som du får av sykdommen, bare i mindre skala. Så teknisk sett kan det selvfølgelig være at det å bli smittet av koronaviruset kan utløse allergi, men det vet den ingenting om enda. Det kan jo være noe i vaksinen som forårsager det direkte. Men det har jo skjedd i to som har alvorlig allergi fra før, så sånn sett så kan du løse det lett med bare at FDA eventuelt kommer da frem til at du kan ikke gi denne vaksinen til folk med en historie av allergi. Folk som bærer rundt en EpiPen, for eksempel. Men det er visst nok noen millioner i USA, 3-4 millioner amerikanere, så det er ganske mange det vil gjelde. Og rundt 50 millioner har litt mindre alvorlige allergier. Så hvis en skal fraråde vaksinen til alle deg, så mister en jo en del, og det er ikke helt bra. Men det blir i så fall midlertidig, frem til de finner ut hva som faktisk trigger denne allergiske reaksjonen. Vi får se. Paul Offit, som jo er den store vaksineguruen, han sier at alvorlige allergiske reaksjoner til vaksiner skjer i ca. 1 per 1,4 millioner vaksiner som er gitt. Og det er derfor en blir anbefalt å vente i 15-20 minutter etter du har fått vaksinen.
enten influensavaksine eller hva som helst, så skal du som regel sitte og vente litt. Fordi hvis du får en allergisk reaksjon, så skjer den i løpet av noen minutter som regel. Så han anbefaler egentlig å ikke nødvendigvis fraråde vaksinen til alle med allergier, men heller bruke en del ressurser på å se på de to pasientene og prøve å finne ut hvilke komponenter av vaksinen de var allergiske imot. Og hvis noen skulle få allergiske reaksjoner, så er det jo behandling for det, så det er jo ikke egentlig farlig, men det er jo uheldig selvfølgelig. Olav sier at han kjører atter en tur Steinkjær til Moss. Kan melde om at det er helt tomt på veiene. Skulle tro alle sitter hjemme og ser på tomprat. Ja, det er mulig statistikken her lyger. Det kan være det er 10.000 av mennesker som sitter og ser på nå uten at de egentlig vet det. Kanskje 26 betyr 26.000. De har bare ikke plass å skrive ut tallet. Janni Pabani, Norsk Gaming, skriver hei. Hei, hei. Janni Pabani. Anomi sier, åja, sant, tror du snakket om den før, ser fans ut. Hadde jeg fortsatt brukt Instagram, hadde jeg skaffet meg sånn også. Thomas skriver, desto flere andre av oss som ikke er hyperallergikere, bør ta vaksinen da. Ja, som jeg har sagt en del ganger nå, så er det jo en stund til vi får vaksinen med andre uansett. Så det vil nok komme ganske mye mer data hvis det skulle være andre typer bivirkninger som dukker opp, som var uventet. Så innen vi får han, som jeg lever om noen måneder, så håper jeg at vi kan være temmelig trygge på at han er helt sikker. Ja, det er ikke den beste kaffen jeg har smakt, jeg kjenner det nå. Men han duger. Kristoffer skriver, en jeg kjenner fikk allergisk reaksjon av den vanlige influensavaksinen for 2 år siden, og den har brukt i mange 10 år. Ja, men har han tatt den vaksinen før? Den blir vel stort sett produsert likt hvert år, så det er veldig rart om han skulle få, hvis han har tatt influensavaksinen tidligere. Men vet du at en del får, altså ikke en del, men en sjelden gang, så kan noen få reaksjon på influensavaksinen, som jeg sa i sted. Og det er derfor du blir bedt om å sitte og vente i 15-20 minutter etter du har fått influensavaksinen. Men det virker veldig rart hvis det er noen som har fått influensavaksinen før og aldri reagert, og så plutselig reagerer. Men det er jo ikke helt utenkelig. Jeg har jo hørt om folk som utvikler alt mulig slags allergier, plutselig blir allergiske mot mat de ikke var allergiske mot tidligere og sånn. Så det at du ikke har reagert tidligere trenger ikke bety at du ikke reagerer denne gangen. Men det er viktig å huske at disse allergiske reaksjonene fra vaksiner er jo ikke en, i utgangspunktet en feil med vaksinen. Altså det er jo ikke noe som er, det er noe en basically forventer, at en vet at enkelt er veldig sjelden, som sagt 1 per 1,4 millioner, vil få en allergisk reaksjon. Selvfølgelig flere hvis ikke folk som vet de allergiske styrer unna, men dette er vel da gitt at de som allerede vet de allergiske i utgangspunktet styrer unna vaksinen, som jo er vanlig. Så det kan skje, men som sagt, det er ikke noe som er dødelig, for de har behandling for det. Og det er derfor det var litt debatter om det er greit at de gir influensavaksinen på apotek. For det var litt spørsmål om, ok, hvis du da får en allergisk reaksjon på apoteket, har de da kyndig personell som faktisk kan hjelpe deg? Det må gjerne noen svare meg på. Jeg husker ikke, eller jeg vet ikke i farten hvor egentlig de svarte på det, om hvis du får en allergisk reaksjon på apoteket, om det er, om de er kompetente folk der. Jeg mener de skal ha, de som gir vaksin der er jo tross alt sykepleier eller et eller annet, så de har vel noe kompetanse. Det er jo ikke bare farmasøyter, tror jeg, som gir vaksin. Men hvis den er bekymret for det, så er det jo tryggest å få vaksin hos legen, heller enn å få den på apoteket. Hei, Håvard. Hei, helsekost, Fulebrett. Ja, det er ikke noe spesielt jeg ville snakke om i dag, siden jeg gikk på litt sånn spontant. Jeg kan egentlig bare si at jeg har programmert som vanlig, og implementert noen litt kule ting
i Newsflow, som er nettavisløsningen vi leverer. Som gir meg et kick, men som selvfølgelig alle andre ikke bryr seg om. Men det er vanskelig å forklare hva det er. Men jeg fikk i hvert fall gjort noe i dag som jeg synes var litt fancy. Og det var en ganske stor oppdatering som jeg rullet ut i produksjon her nå for en time siden. Og det er alltid litt scary, for hvis det er en eller annen bug, så plutselig nå begynner å kontakte supporten her om at det er noe som er galt, som jeg jo egentlig hoppet av her og så fikser det. Men jeg har jo testet det selv. Og det skal vel neppe være noe helt kritisk, så satser på at det går bra. God kveld, Vikram. Helsekost fuglebrett skriver, farmasøyter er de vel, de som gir ut resepter. Er jo 5 års utdanning, men likevel er kvaliteten varierende. Noen snakker høyt om du får noe mot analkløe og gir faen i personvern. Andre snakker rolig og avbalansert, som jeg ser på som mye proffere og mer behagelig for kunden. Jeg tror jo farmasøyter generelt sett er kompetente folk, men jeg tror som sagt, jeg må google det, jeg innbilte meg at det var de hadde folk på plass som ikke bare er farmasøyter. Kanskje her leger og apotek strider som vaksineringsansvar, skrev de for et år siden. Flere fastleger nekter å forskrive influensavaksiner til pasienter som skal vaksineres i apotek. Bakgrunnen er uenighet om hvem som har ansvaret for apotekvaksineringen. Og grunnen til det er skal vi se om det står noe om praksisen kan derfor være problematisk å gjøre legene ansvarlige når apotekene setter vaksiner. Av hensyn til pasientsikkerheten er det også viktig at det er klart hvem som har ansvaret, for eksempel når pasienten får alvorlige allergiske reaksjoner. Jeg ser om det står noe om de her. Nei, jeg tror det er de selv som gjør det. Det vil være lettere for pasienten og rimeligere for samfunnet. Samtidig har mange apotek nå trent opp personell til å gi vaksiner, og dersom vi havner i en situasjon med behov for massevaksinasjon, har vi et stort apparat i apotekene som kan vaksinere fort. Det er viktig for vaksineberedskapen. Våre leger. Det var noe annet. Her skriver de om et tilfelle i høst faktisk, opplevde anafylaktisk reaksjon i apotek. Vi var forberedt. Antallet tilfeller anafylaksi er beregnet til 1-10 per 1 million distribuerte vaksinedoser. En kveld fikk en person anafylaktisk sjokk etter å ha fått influensavaksine på Vitus apotek i Jernbanetorget. Det er der jeg pleier å sette mine vaksiner. En ung person i risikogruppen ønsket å bli vaksinert mot influensa, og farmasøyten stilte de angitte kontrollspørsmålene på journalskjemaet. Ingen kontraindikasjoner ble avdekket, og ettersom den unge personen var i risikogruppen, ble vaksinen rekvirert, og vaksinatør satte vaksinen etter prosedyret.
Kunden som satt i apoteket på grunn av den anbefalte observasjonstiden, forteller plutselig at hun begynner å føle seg dårlig. Vaksinatøren ser at personen sliter med å puste. Vaksinatøren roper etter hjelp, men blir hos pasienten. Teamleder kommer og overtar ledelsen. Hun skjermer stedet og gir instrukser om å ringe 113. Etter anbefaling fra 113 setter de EpiPen. Ifølge apotekenes prosedyrer er EpiPen lett tilgjengelig og er allerede kontrollert for holdbarhet og kvalitet. Den kan derfor settes umiddelbart. Pasienten legges i stabilt sideleie, og innen kort tid er ambulansen på plass. De tar med seg pasienten til sykehuset for videre behandling. Ja. Så, ja. Det kommer jo an på hvor du er hen. Hvis du er midt i Oslo, så tar det ikke lang tid å få ambulanse. Og hvis jeg har EpiPen på plass og sånn, så går det vel greit, men kanskje litt større risiko. Mer opp igjen her. Men det jeg skulle si om farmasøyter, det var jo at selv om jeg har respekt for farmasøyter, jeg har holdt foredrag for de i hvert fall en eller to ganger for farmasøyt et eller annet forening her i Oslo. Som var veldig gøy. Men jeg har opplevd hvor var det igjen? Jeg var på apoteket en gang, og det var et eller annet jeg skulle hente ut, og så begynte hun i skranker der og begynte å anbefale meg om jeg skulle ha med noen omega-3-kapsler og alt mulig rart, som provoserte meg, for det er ikke jeg særlig tilhenger av. Og jeg husker jeg nevnte det til en annen lege jeg kjenner, han ble helt sjokkert og sa at jeg har jo ikke noe lov til å begynne å anbefale deg, eller begynne å si at du bare har sånn og sånn også. Det er jo ikke deres jobb, det er jo ikke de kompetente til. Så jeg har hatt det. Og den gangen, og så den andre gangen, jeg føler at jeg ble irritert, for det var et eller annet de begynte å anbefale meg, som jeg ikke hadde bedt om. Som jeg synes er litt upassende. De kan godt holde seg for god til, når det er sånn helsekost-lignende greier. Men det virker som at de ikke nødvendigvis er kompetente, altså, de er kompetente, men de er ikke leger til stede, eller, så de må vel ringe 113 som alle andre. Ja, Johannes skriver jo det. Hvis du får en allergisk reaksjon på apoteket, får du førstehjelp, pluss du får satt EpiPen, og de ringer 113 selvfølgelig. Vikram sier, blir hørende frem til klokka 01, for da kommer Cyberpunk 77 ut. Hva er det jeg går på? Hva en strømmekjennelse er det? Å nei, det var spill det, ja. Jeg leste jo en anmeldelse, det husker jeg. De fikk så mye skryt, så tenkte jeg, å, det skal jeg se. Og så leste jeg at det var et spill. Så ble jeg så skuffet. Men nå gikk det jo for meg igjen, at det hadde jeg glemt vekk allerede, så det var jo et spill. Ja, det er ikke min verden, jeg spiller jo ikke. Kristoffer spør, du som er så teknisk, hvordan lager man en app, om du har peiling? Det er jeg i utgangspunktet ikke peiling på, for jeg har aldri laget noen apper. Og det er forskjellige måter jeg gjør det på, og det kommer an på om du lager til iOS eller til Android. Det finnes jo en del sånne ferdige tjenester du kan betale, og så bare bygger du en app i nettleseren, og så eksporterer den en app til deg, eller publiserer den automatisk til App Store og sånne ting. Men de er jo litt mer begrenset hva du kan gjøre. Det er ofte bare en wrapper rundt noen webgreier og sånne ting. Kjem til an på hva for en app du skal ha. God kveld, Tor Arne. Høya skriver, farmasøyter og apotekteknikere kan sette vaksine etter å ha fått opplæring fra lege. Ja, jeg har som sagt fått influensavaksinen hos apoteket de siste 3 årene eller noe sånt. Nei, jeg har kanskje bare gjort det, jeg har gjort det 2 eller 3 ganger. I år fikk jeg den hos legen fordi jeg skulle ta denne Boostrix-poliovaksinen samtidig, og den måtte jeg ta der, så da tok jeg denne influensavaksinen på samme turen. Anomi sier at flertallet på apoteket regner jeg med apotekerteknikere. Det er 3 års utdanning på VGS. Ja, det hadde jeg aldri tenkt på at det var noen forskjell på farmasøyter. Ja, jeg bare aldri kom på det. Jeg tenkte på at alle var farmasøyter av en eller annen grunn, men
Apotekartekniker er en 3-årig yrkesfaglig utdanning på videregående skole. Dersom du har generell studiekompetanse på videregående skole, kan du utdanne deg til farmasøyt. Dette er en 3-5-årig utdanning på universitetet. Man kan bli reseptfarmasøyt med en bachelor som tar 3 år, eller provisorfarmasøyt med en master som tar 5 år. Er det når de skriver ut medisiner, eller ikke når de skriver ut, men når de leverer ut medisiner, så må de alltid ha en eller annen til å komme og godkjenne. Må det være en farmasøyt? Eller er det bare nok at en annen person der godkjenner det? Det er ikke alltid de må ha godkjenning. Det er ikke alltid eller kontroll. Det er vel bare hvis de er inne under opplæring, tror jeg, eller ikke har fullført utdanning eller sånn. Noen som vet det? Tone mener at det bare er hvis de ikke hvis de er under opplæring eller noe sånt. Jeg trodde det var en sånn sikkerhetsmekanisme for at ikke noen skal skrive ut uheldige medisiner eller rusmidler eller et eller annet sånt til folk. At de uansett ble sjekket, men jeg tror det alltid, jeg tror aldri noen gang jeg har fått medisin på apoteket uten at det har kommet en eller annen bort og tastet litt. Det er jo. Vi kommer på type medisin da. Det er blå resept kanskje. Fornavn etternavn skriver, Hallois, har du tenkt over dette? Om du lar en kaffekopp med varm kaffe og et glass med kald cola stå på bordet lenge nok, blir kaffen kald og colaen varm. Altså kaffen kaldere enn colaen originalt. Det har jeg aldri tenkt over. Og jeg er usikker på hva fysikken i det er, hvis det stemmer. Det må noen gjerne forklare meg. Kaffen blir jo aldri kaldere enn colaen. Nei, intuitivt så vil jeg ikke tro det, men han sier at det er sånn, så jeg lurer på om det er sant, og hvorfor i så fall. Jeg vil jo tro at begge normaliserte seg ut til temperaturen av omgivelsene, men... Helsekost Hulebrett spør om vi skal ta på oss dømmehatten i natt. Hvilket yrke har flest drittsekker ut fra din erfaring, Gunnar? Godt spørsmål. Jeg vil si, utenfor min erfaring, så vil jeg si rådmenn. Hva er det? Er ikke det det heter? Hva er det? Rådmann i en kommune. Hva er det de gjør da? Basically statsministeren på kommunalt nivå. Nei, ikke helt. Men, eller jo, det er vel egentlig det. Ordføreren blir vel som, jeg kan bli ordføreren. Sammenlignet på nasjonalt nivå. Jeg er ikke helt sikker. Jeg har hatt med en del, men jeg er veldig begrenset erfaring, så jeg kan ikke akkurat generalisere ut for det. Men det er ikke noe god erfaring med råd, men egentlig ikke ordførere heller. Det er så også kuker som har fått seg i en eller annen posisjon som de ikke har gjort seg fortjente. Men det er sånn vanlig yrke, hvem er det som er mest, tja, som jeg tenker. Den folk jeg møter oftest er jo mer vanlige folk som jobber i butikker eller sånn, men det er jo ikke noen spesielt dårlige erfaringer. Ikke noen spesielt dårlige erfaringer med leger heller, synes jeg egentlig. Det er jo en annen kuk, men... Nei, godt spørsmål. Dere må gjerne komme med innspill. Ivar spør om jeg er tett i nesa i dag. Jeg vet ikke, jeg er tettere enn vanlig. Jeg er alltid tett i nesa. Det er min løster i livet. Vikram skriver, du kan jo lage progressive web-app. Funker utmerket på mobil og desktop. Ja, vi lager jo, jeg koder jo denne nettavisløsningen Newsflow. Og vi får jo tidvis spørsmål ifra kunder som sier at kan vi levere en app? Nå kan vi det, ikke en vi lager selv, men vi samarbeider med et annet selskap som leverer app til å vise noe, altså
har bare kodet et API, så de kan, appen deres kan hente ut nyheter og alt mulig sånn fra Newsflow direkte. Men selve Newsflow er jo 100% responsiv design, så det er jo samme nettsider du får enten på mobil eller desktop. Men det er ganske mange som vil ha denne appen, og når jeg begynner å spørre hva vil dere egentlig ha app til, så viser det seg at det de egentlig vil ha er egentlig bare et ikon på desktop eller på mobilen. Fordi at det er mange gamle folk som synes det blir for vanskelig å åpne nettleseren og så skrive inn adressen til avisen eller et eller annet. Og da kan du jo teknisk sett bare gå og trykke på noen knapper, holdt på seg nederst på en iPhone, og så kan du lagre en sånn ikon på hjemskjermen som åpner opp en spesifikk nettside automatisk. Og det er jo egentlig det de vil ha. De er jo ikke interessert i en app egentlig. De vil jo egentlig bare ha en snarvei til nettavisen. Problemet er at det er så mye sånn sikkerhetsaspekter innen at du er jo nesten clean umulig. I gamle dager så kunne du gjerne lage en sånn JavaScript, en sånn pop-up-greie som du bare trykte, og så adda den automatisk et ikon på hjemskjermen din. Men nå er det så mye sikkerhetsmekanismer at det går jo ikke lenger. Så det er jo så tungvint å få det til, så jeg har bare gitt opp egentlig. Men nå leverer vi jo teknisk sett app hvis noen absolutt vil ha det. Men poenget mitt var bare det at når folk sier de vil ha en app, så vil de ofte egentlig bare ha en snarvei. De vil egentlig bare ha et ikon. Det er det som er viktig for dem. Og en betydelig andel apper er jo egentlig bare en sånn dum wrapper rundt en nettside, uansett om du åpner nettleseren, eller om du åpner en app som igjen åpner nettleseren internt. Det er jo egentlig helt fett. Eneste fordel med app er jo at du kan sende notifications og sånne ting. Johannes skriver at det er farmasøyten som tar kontrollen. Ja. Det er kun farmasøyter som har ekspedisjonsrett i Norge. Ok, så hvis jeg tolker det riktig da, så er det kanskje en apotekartekniker som møter meg, og som finner medisinene og taster de inn og registrerer de. Men så er det en farmasøyt som offisielt må godkjenne før hun eller han kan levere de ut. Erik sier jeg måtte legge min EPO på legekontoret etter jeg tok både influensa og pneumokokk-vaksin samtidig i høst. Ikke allergisk reaksjon, bare god gammeldags angst. Flaut, men var glad det skjedde der. Ja, jeg er jo veldig pro-vaksiner, men jeg er jo egentlig veldig, jeg hater jo å få vaksiner, sprøyte. Og jeg merker en veldig tydelig nocebo-effekt, at jeg kan kjenne det i armen allerede før de har satt sprøyter, så kjenner jeg på en måte, det er ikke smerte, men det er bare en sånn følelse, jeg kan bli sånn kald i hele kroppen. Og av og til må jeg fokusere og tenke sånn, shit, nå må jeg ikke besvime eller et eller annet her, og det har jeg aldri gjort. Jeg tror ikke det er noe fare for det heller, men det blir litt sånn frykt for frykten, at jeg frykter min egen frykt for sprøyter. Så jeg kan føle meg jo litt sånn dårlig allerede før jeg har fått sprøyter, bare i ren sånn angst. Men det har aldri gått helt ille. Jeg klarer det beste sånne her legerne og helsesøstrene og sykepleierne og hvem det er som setter vaksiner eller tar blodprøver, det er jo å prate med meg. Det er en av de få gangene jeg setter pris på at noen faktisk bare drar i gang en samtale for å distrahere meg. Hvis jeg bare sitter helt stille, så er det liksom vanskelig. Da begynner jeg bare å tenke på det som skjer. Og jeg er jo sånn som alltid må se vekk. Spesielt hvis jeg tar blodprøver, men også vaksiner, så sitter jeg alltid og ser motsatt vei. Jeg vil ikke se det som skjer. Så jeg er ganske pyset når det gjelder sprøyte. Men jeg gjør det jo fordi det må. Jeg må gjøre det, og det har gått bra så langt. Anomi sier jeg tok 2 år på helselinja før jeg tok påbygg. Nå er jeg så lei av masteren at jeg vurderer å se om jeg kan bli apotektekniker uten å ta alt om igjen. Helsekost Fuglebrett sier farmasøytene står i reseptkøen, apotekarteknikerne står i kassen der du kan kjøpe e-books, kremer og så videre. Og ja, så det er alltid en farmasøyt som står og tar imot en resept, altså. Ok. Så det er den farmasøyt som kontrollerer en farmasøyt i så fall. Ja, vi får se om noen kan konkludere til slutt her. Roy skrev jo at
Jeg har fått flere ganger uten at noen sjekker. Jeg tror knapt jeg har det. Til og med når jeg får skrevet ut noe så enkelt som sånn øyedråpe, så har jeg fått... Nei, skal ikke si det 100% sikker. Det er mulig jeg har fått noe annet i tillegg da, som gjør at de har kommet og kontrollert, men... Thomas spør, eller foreslår til størst andel drittsekker, hedgefondforvaltere, daytradere, forretningsadvokater. Det er godt mulig, men jeg har aldri hatt noe med noen av de yrkesgruppene å gjøre, så jeg kan ikke uttale meg ut for personlig erfaring. Erik sier at bilselger er jo klassisk drittsekk i tv-serier og så videre. Jeg har ikke hatt med så mange bilselger å gjøre heller, men det har jeg ikke møtt til, hvis det også var greie. Jeg holdt jo på å driste meg til å si bussjåfører, for det er iallfall en del sånne sjåfører som jeg av og til blir temmelig provosert av. Men så er det jo veldig mange av de som er supertrivelige, så det... Jeg husker ikke helt. Helsekost skriver, rådmenn, interessant. Ikke glem parkeringsvaktene eller de under 18 på McDonald's som er mer opptatt av å le med pommes frites ansvarlig enn å hjelpe kundene. Olav skriver, i forrige episode av Dialogisk brukte dere begrepet industriordbruk. Hva legger dere i det begrepet, og hvorfor skulle det være negativt, slik jeg tolket det som at dere var? Jeg kan aldri huske at vi snakket om industriordbruk. Hvorfor skulle man snakket om det i forrige episode? Ja, det kan ikke jeg huske. Det er i hvert fall ikke noe jeg er negativ til, så jeg har i hvert fall ikke ment det negativt. Ja, generelt sett folk som ikke bryr seg om jobben, altså, men det er vanskelig å huske hvor. Men de jeg nok oftest blir irritert på, det er jo folk som står i kassa eller sånn, i betjener deg i kaféer og butikker og sånne ting, som er bare totalt uinteressert i det de driver med. Men jeg kan ikke akkurat spesifisere akkurat hvilken type butikk det er, eller hvilken type kafé det er og sånn. Jeg har ikke noen sånn klare minner, jeg bare vet at det har irritert meg mange ganger. Kaja skriver at apotekteknikerne står også i resepturen, men må ha kontroll av farmasøyt for utlevering. Ok, nå begynner man å nærme oss noe her. Så i resepturen så kan det stå både apotekteknikere og farmasøyter, men en apotektekniker må ha kontroll over en farmasøyt. Så det betyr kanskje at hvis ikke du har hatt kontroll, så er det fordi det har vært en farmasøyt der. Jeg håpte på en måte at det var likevel en dobbeltsjekk. Den verste opplevelsen jeg har hatt noen gang med apotek, det var etter jeg hadde hatt en operasjon på... Var det på Ullevål? Jeg husker ikke helt. Jeg hadde operert meg i ræva, og hadde... temmelig vondt for å gå. Jeg gikk med en svær bleie på meg, for jeg blødde jo. Og når jeg gikk der for å bli skrevet ut, så fikk jeg med meg en resept på noen sterke smertestillende medikamenter. Og så måtte jeg gå bort til apoteket som ligger ikke så langt vekk fra hovedinngangen til... Det er Ullevål. Jeg husker aldri hva et sykehus som er kofferet, men... Ja. Så sto jeg der i køen og følte meg ganske dum. For jeg hadde vondt i ræva og blødde og gikk meg i bleia på meg under buksa. Og så kommer jeg bort til skranka og så leverer jeg denne her. Og så ser de på det og så sier de at det mangler signatur, så jeg kunne ikke levere ut de her medisinerne. Og jeg bare, ja... Jeg skjønte jo at det er bra de er forsiktige, for det var ganske sterke smertestillende middel. Men jeg kom liksom rett ifra operasjonen. Og følte meg ikke så veldig keen på å begynne å krangle på dette her. Men de nekta å betale det ut, så jeg måtte gå tilbake igjen, og så måtte jeg finne denne personen, som ikke jeg ante hvem var, en eller annen dude som skulle ha signert. Så jeg kan enda huske jeg bare gikk inn igjen på sykehuset, og så begynte jeg å vandre rundt i gangene der, og så spør tilfeldige folk, og jeg gikk, altså så langt,
for å klare å finne noen, og spurte i en resepsjon, jeg hadde måttet gå bort over det, og så gikk jeg bort og opp en etasje og rundt forbi, og jeg hadde jo nettopp operert meg, som sagt, og var ikke spesielt happy for det. Og til slutt så fant jeg en eller annen dude som sa at han kunne signere. Så gikk han inn på et kontor og signerte og ga det til meg igjen, og så måtte jeg traske hele veien tilbake igjen til dette apoteket. Og det er sånn, ja, jeg skjønner at det må være sånn. Men fuck heller, i en sånn situasjon så er det nesten så jeg følte at kun ikke en av de folkene som jobber i apoteket har fikset dette for meg når jeg kom rett ifra operasjonsbenken. Heldigvis hadde jeg en venninne med bil som kjørte meg hjem, og så lå jeg strage ut etterpå. En føler seg alltid charmerende når man blør ut av ræva. Helsekost Fuglebrett skriver akkurat Kaja. Aldri opplevd noe annet enn farmasøyter i min reseptkø. Aldri slik at den jeg snakker med må snakke med noen andre i hvert fall. Ivar skriver at apotekteknikere er butikkansatt i gårsau. Farmasøyter er en person som har rett til å skrive ut resepter. Men en apoteker er en overordnet stilling som er ansatt som butikksjef over farmasøyter og apotekteknikere. Jesus, komplisert skal de gjøre det. Thomas skriver brandfakkel. Hvis nocebo kan gjøre en syk, så kan placebo i noen tilfeller gjøre en frisk. Et lite dilemma når det gjelder alternativ medisin. Noen ganger kan det jo være litt til nytte. Ja, det er det jo ingen som benekter, og det skriver jeg selvfølgelig mye om i bøkene, eller i boken min, placebo-defekten, og i bloggen. Men som Ed Sardørns sier, så er jo fordelen med konvensjonell medisin, er at da får du som regel to ting. Du får både placebo-effekt og en reell medisinsk effekt. Mens med alternativ behandling så får du i beste fall bare placebo-effekten. Og den er veldig sporadisk og avhengig av tid på dagen og humøret ditt og temperaturen ute og alt mulig rart. Så det er ikke akkurat noe en kan basere behandling på. Og det hjelper jo primært bare mot ting som er forårsaket stress og livsstil. Så det er jo ikke en reell behandling i den forstand. Men du kan føle deg bedre. Det kan du selvfølgelig. Anomi sier fordelen med ikke å ha app er også at man slipper å måtte tilpasse innhold til Apple og Google sine krav. Ja, det er jo merket, for det er de som lager app for dere, som er et annet selskap som leverer sine egne tjenester, men som er jo laget noe greier der de kan hente inn innhold fra Newsflow. Hver gang noen besøker nettavisen fra appen, så må jeg sette en cookie som sier at han skal ikke vise noen ting i nettavisen som inneholder informasjon om priser eller kjøp av abonnement, for det tillater jo ikke Apple. Det vil si de tillater det, men da skal de ha 30% eller sånn av alle inntektene. Så det gjør det litt komplisert. Hvis noen besøker nettavisen for en app, så må jeg ha kode i systemet som skjuler alle abonnementssider og skjuler alle priser og alt mulig sånn automatisk, så ikke de kan se det. For hvis de kan se det fra appen, så blir ikke appen godkjent i App Store. Så det er definitivt en fordel at dette er jo det vi har argumentert med for å ikke lage apper, det er jo det at alle aviserne som sier de vil ha app, de skjønner jo egentlig ikke det at de må da gi fra seg en del av fortjenesten hvis de selger abonnement via appen. Derfor er det bedre å bare ha god gammeldags nettside. Kaja, bare for å gjøre ting enda mer intrikat her, så skriver at farmasøyten kan kontrollere uten at du ser han henne fra datamaskinen et annet sted i apoteket. Så det kan være de kontrollerer uten at du vet det, altså. Kristoffer skriver, jeg husker en gang jeg var innlagt på sykehus, da det var en sykepleier som var litt for høy på seg selv, som trodde hun var mesternes mester. Hun stakk meg 18 ganger i samme blodåret uten å treffe. Det er godt gjort. Sofia Fat Liberation skriver, hvorfor kan placeboeffekten gjøre deg dårligere, og hvordan virker den? Placeboeffekt er jo egentlig noe som gjør deg bedre, eller som gjør at du føler deg en positiv forventningseffekt, mens noceboeffekten er den onde tvillingbroren, som er en negativ forventningseffekt, som gjør at du kan få negative symptomer, altså dårlige symptomer.
som regel smerter og kvalme og sånne ting. Men det er stort sett det placebo kan hjelpe deg med. Det er stort sett smerter og kvalme og litt sånne ting. Det er ikke så mye mer. Og det viktige å huske på at det aller meste av det folk kaller for placeboeffekt er jo egentlig regresjon mot normalen. Det er bare at statistisk sett så vil mange føle seg bedre etter de har fått en behandling uansett, bare fordi at du ofte oppsøker behandling når du er på ditt verste, og da blir du som regel bedre i løpet av en viss tid. Og så kaller folk det for placeboeffekt, men egentlig så har det akkurat det samme skjedd om du ikke fikk noen behandling. Så da har vi gjort studier på dette der de prøver å isolere hvor mye det egentlig placeboeffekten utgjør, og den ser ut til å utgjøre ekstremt liten effekt totalt sett, så generelt sett så det er det som er litt vanskelig, for han er egentlig veldig ubetydelig i de fleste behandlinger. Men samtidig så kan du se studier der du kan trigge en ganske interessant placeboeffekt også, eller noceboeffekt. Men Sofia, hvis du lurer på mer om det, så vil jeg anbefale deg at du bestiller boken min, Placebo-defekten, for der forklarer jeg i detalj hva placeboeffekt er, og hva noceboeffekt er, og hvorfor disse effektene opptrer, og fordeler og ulemper med dem. Ja, den er fått raving reviews, og har solgt i noen tusen eksemplarer. Den er vel ute i femte opplag nå, jeg er usikker. Fås både i pocket og hardback og lydbok inne på min Patreon. Olav skriver, det var i episoden forrige uke uttrykket ble brukt. Kosmisk dissonans var det, da dere diskuterte veganisme. Mulig jeg misforsto, men var et interessant tema, bare savnet noen momenter. Ja, ok, jeg tenkte forrige, så tenkte jeg den siste nå, og jeg husker ikke hvordan forrige var, men det var kanskje da vi diskuterte veganisme. Ja, jeg tror nok du tolker ikke feil. Jeg tror nok ingen nok motstandere av industrielt jordbruk. Tvert imot. Vikram spør, haha, fikk du hemorrhoider i tillegg? Nei, det var det jeg fjernet. To ganger jeg opererte vekk hemorrhoider. Og det er ikke så veldig behagelig behandling. Det eneste gøye med det er at du får full narkose, så jeg fikk endelig opplevd det. Som jeg synes er fascinerende. Det må være nærmest du kommer og døy. Opplevelsen er døy, og hvis det er sånn det er døy, så er det egentlig ganske greit. For du husker jo, du merker jo ikke når du forsvinner. Så det er liksom bare behagelige ting. Kaja sier at det er også kontroll i datasystemet. Skal ganske mye til for å levere ut feil medisin. Kristoffer skriver at anestesi kom og tok med seg sykepleiere ut på gangen, da hørte jeg han sa ifra. En sykepleier har 3 forsøk på å sette venefloen, ikke 18. Helsekost Fulebrett spør, kunne du stått på en scene og gjort stand-up slik som Dag gjør? Det tviler jeg veldig på. Det er vel noe av det mest modige jeg kan tenke meg, å stille seg opp, og jeg hadde heller stått på scenen og sunget en sang, eller gjort et eller annet sånt, men akkurat humor er så sårbart, jeg hadde følt meg så dum, hvis ikke jeg hadde lykkes. Så den er det tøffeste jeg kan tenke meg, det må være stand-up-komikere i starten, når de begynner, og skal prøve seg fram, og at de bare tør å liksom bombe gang på gang, og likevel fortsette helt til de begynner å lykkes. Det krever litt baller. Erik skriver, dagens mest fascinerende observasjon er voksne mennesker som lar seg direkte såre av at Diplomis har endret litt på maskotten i logoen sin. Tror de at logoen er så essensiell for smaken eller noe? Nei, det er fascinerende hvor fælt det er for folk hvis du endrer et eller annet som har vært sånn alltid. Folk tar det så personlig, det som dette aldri er reagert på i hele mitt liv, så hvorfor skal noen andre reagere på det? Det er vanskelig for folk å akseptere at tidene forandrer seg, og
Ja, det synes jeg er interessant at folk blir så ekstremt engasjert i sånne ting. Tenk om de hadde vært så engasjerte i viktige ting som at de er engasjerte i om diplomis, logoet eller maskotten endrer seg. Helsekors Fuglebrett spør, apropos placebo, hva synes du om musikkgruppen Placebo? Synes jeg har hatt en del bangers opp igjennom, Special K, Teenage Angst og så videre. Jeg har ikke hørt så mye på Placebo. Jeg hadde en bitteliten periode for sånn sikkert 15 år siden eller sånn, da jeg plutselig tenkte at shit, dette må jeg høre mer på. Da tror jeg hørte en eller annen sang eller sånn som jeg synes var bra. Men jeg tror aldri det ble noe mer med det, så jeg tror aldri jeg egentlig satt meg inn i bandet Placebo, men kanskje jeg må sjekke ut det en gang. Bra bandnavn i alle fall. Vikram skriver, min sykehushistorie kan man også le av i dag. Hadde en koloskopi tilfeldigvis den dagen, så var alle legestudentene til stede og skulle se og lære. Ekstra pinlig når det var kjente der. Og det er ikke greit. Det er ikke greit. Men det er jo det som er det verste med disse behandlingene. Det er jo ikke behandlingen i seg selv, men det er jo det psykologiske. Når jeg har gjort mange tester i tarmsystemet og sånn, for eksempel den testen der du, ja, hva var det? Var det ultralyd de skulle ta bare da? Så stikker de en slange opp i anus, og så blåser de deg opp med karbondioksid eller et eller annet sånt, i tarmen for å blåse opp tarmen, og så, det var kanskje en CT jeg tok. Et eller annet sånt. Eller det er gangen jeg har vært for å kikke inn i anus, og gjøre sånn rektoskopi og sånn. Og de stikker inn fingre, og så sitter de. Så det var en ting jeg gjorde i undersøkelsen, hvis det var en gammel mann på 65 som satt der og gjorde det. Det kan jeg leve med. Til nød en litt yngre mann til og med. Han bør helst være 50 pluss. Men hver eneste gang så er det jo alltid en dame som er temmelig attraktiv som gjør det. Og da er det alltid ekstra ille. Og spesielt den gangen jeg har hatt rektoskopi, så er det nesten alltid vært to personer, så ligger du der i en sånn gynekologstol og blø i det røde, mens det sitter to mennesker der og kikker inn i anus, og stikker fingre inn, og sitter og diskuterer seg imellom. Det er så ydmygende. Da må man bare sitte og tenke hele tiden, sånn, dette her gjør de hele tiden, dette her gjør de hele tiden. De er sikkert sett verre. Men det hadde vært lettere hvis det var en gammel mann som gjorde det av en eller annen merkelig grunn. Det er alltid et eller annet pinlig når det er ekstra pinlig. Og når jeg fikk blåst opp tarmen min med gass, så var det jo en ung dame som var der. Og det er et eller annet med jo yngre de er, jo mer pinlig er det av en eller annen grunn. Jeg synes det er alltid mer komfortabelt når de er litt opp i alderen. Men jeg hadde jo friket helt ut hvis det var noen jeg kjente der. Og det hadde jeg alltid litt panikk for, siden jeg var sånn, skrevet såpass mye om medisin og sånn, at jeg antar at det er nok ikke helt usannsynlig at noen som jobber på sykehusen vet hvem jeg er. Og da er det ekstra sånn, jeg håper ikke de som opererer meg nå vet hvem jeg er fra før. Jeg vil helst at heldigvis holde kjeft om det, når det var skikkelig ille å si når de sa sånn, ah ja, du er kjommelig, ja, jeg er fan av bloggen din. Da er det bare hoppet ut av senga og sprunget og går, tror jeg. Her spør, hvordan påvirker syren i busen? Begynte å lure på om du snakker om nasen igjen nå, men jeg skjønner at du mener brusen, tennene dine, i og med at du drikker det daglig, nysgjerrig. Sannsynligvis ikke så bra. Jeg har jo vel slitt litt med neslitt tannemalje, og det er vel primært på grunn av at jeg drikker brus, regner jeg med. Så teknisk sett så burde jeg selvfølgelig ikke gjort det, eller burde begynne å drikke med sugerør. Kanskje vi begynner med det? Ja, masse sugerør. Drikker med sugerør og hjelper i hvert fall litt. Ja. Thomas sier, det du sier om rektoskopi og så videre høres ut som stand-up-materiale. Kan forestille meg i dag bruke de opplevelsene til en stand-up, men tipper at temaene har brukt mange ganger før i stand-up.
Ja, han har jo ikke sett langt på nær alt av det Dag har gjort, men jeg innbiller meg at han brukte vel den der blødingen sin en del i starten i hvert fall. I stand-upen, jeg vet ikke om han gjør det så mye nå lenger. Det er vel litt oppbrukt. Anomi sier at vikaren til fastlegen min var 2 eller 3 yngre år yngre enn meg. Det var da jeg realiserte at jeg begynner å bli gammel. Skjønner jeg, ja. Et sugerør som jeg selv har kjøpt på Rema 1000. I metall. Må vite. Nå er jeg spent på om jeg er kaffen kaldere enn colaen. Det er et stort spørsmål. Etter hvert. Ja, dette med å bli gammel er jo en interessant greie. Nei, jeg måtte jo... Pappa snakker alltid om det. Han er jo 80 år nå, og har jobbet som lærer i størstedelen av livet sitt. Og han har jo fortalt meg om sånn... Eller han forteller ofte sånn historier der han er i et eller annet sted i byen, eller sånn, og så ser han en person som han tenker, å, var ikke det en av elevene mine? Og så har han sett en eller annen fyr som er kanskje, ja, 16-17 år gammel eller noe sånt. Og så plutselig slår det han, oi shit, denne personen er jo sikkert 60 år nå. Men sånn er jeg jo. Jeg jobber jo mye med kor og sånn, og jeg var vikarlærer og så videre. Og jeg husker jo alle de her ungene som jeg hadde i barnekoret, og ja, spesielt barnekoret, fordi jeg spilte og ledet barnekoret i mange, mange år. Og de folkene har jo nå ledende stillinger i kommunen og sånn, og alt mulig. Og det klarer jeg ikke å akseptere. Når jeg plutselig kom inn på banken, og så sitter det en av mine tidligere sånn barnekor-jente, og er banksjef, eller et eller annet sånt, så får jeg bare helt sånn, dette her does not compute. For i mitt hoved så er hun fortsatt liksom 8 år gammel. Og det får jeg stadigvæk sjokka når jeg ser de her folkene som jeg husker og fortsatt innbilder meg er små unger. Nå sitter og har ledende stillinger i firma og i kommuner og alt mulig rart. Det er rart at man aldri klarer å vende seg til det. Teddy skriver god kveld i stovet og jeg ble litt for sen. Men ser du ikke startet 10 i dag? Nei, jeg startet vel rett før midnatt en gang, så jeg kan se. Jeg skal ikke holde på alt for lenge i dag. Det var egentlig bare ment som en kjapp liten stream for å få noe innhold i podcasten. Og siden jeg sa i går at jeg mest sannsynlig var tilbake igjen i dag. I dag var atter en av mange dager som har vært sånn stort sett det siste året, der jeg tenker at i dag skal jeg få tid til å jobbe litt med noe video eller noe sånt. Men så ender det opp med at det skjer ting på jobb, og så må jeg sitte og programmere og fikse ting. Og... Så det blir som regel helgene. Det er liksom helgene som er min frisone, som jeg gleder meg til å tenke at til helge da, denne helgen, skal jeg endelig få gjort noe. Men det er så mye på agendaen. Jeg har fortsatt en fotoshoot som ikke jeg har redigert, som jeg er skikkelig dårlig som vittighet for, at ikke jeg har fått redigert de bildene enda. Og så ja, har diverse andre ting på agendaen som jeg bare går med dårlig som vittighet for, at ikke jeg har fått gjort. Men jeg fikk en hyggelig melding i kveld inne på min Patreon ifra ei som hadde bestilt mitt Svalbard-bilde. Jeg må nesten vise det en gang til her på livestreamen. Så jeg er litt stolt av det. Får se om jeg finner det her. Hvordan er det jeg har organisert bildene her nå? Det er så lenge siden at jeg har glemt det helt vekk. Jeg bruker Dropbox det en del, og jeg har aktivert at han ikke skal lagre ting lokalt. At han skal lagre alt offline, og det er litt plagsomt, for det at da er han ikke alltid helt på nett med å liksom
lasta ned ting som det faktisk kan previewe det. Det står bare 0 byte. Kom igjen, Dropbox. Gi meg litt action her. Jeg må fysisk åpne hvert bilde for at den skal liksom få det med seg. Dette var ikke lett å finne når jeg kan previewe bildene mine. Er det dette, tror jeg? Eller er det dette? Nei, det var det første. Som dette funker, det bildet som dere ser der. Selv er jeg inne på art.chomly.com. Så hvis det er noen som har lyst til å bestille det bildet, printet i alt ifra lite format til gigantisk format, på alt ifra metallplade til lærrett til innramme, ikke innramme, alt mulig rart, så går det an å bestille det på art.chomly.com. Og det var det en som hadde bestilt av meg, en av mine Patreons, som sa hun hadde fått det i posten og var så fornøyd. Og det var gøy å høre, for at, jeg er veldig spent på hva som gjennom må se ut når folk bestiller de. Så jeg ba om hun gadde å sende meg et bilde av det, altså et foto av selve printen. Jeg er litt spent på hva som kommer til å se ut når det henger på veggen. Hvis dere sjekker ut art.chomly.com, så finner dere flere av bildene mine der, som det går an å bestille og få sendt rett hjem på døra. I fortrykkeriet. Det er et bilde jeg tok på Svalbard i september. Men det gjorde meg glad. Det er gøy å høre når folk bestiller bilder, at de har fått de, at de er fornøyd. For jeg er alltid litt nervøs om de som trykker de og sånn, ikke gjør en skikkelig jobb og så videre, men hun var fornøyd, og hun skulle gi det til sin far, som hadde jobbet på Svalbard lenge, når han var yngre. Og håpte at det ville vekke noen gode minner hos han. Så det er gøy. Det er tatt rett ut forbi Longyearbyen. Må jeg scrolle litt opp igjen her. Kristoffer sier du må lage en video om din mening på den nye smittestopp-appen. I Dagens Medisin blir den hyllet av eksperter. Ja, det er jo mye styr på at den nye smittestopp-appen er gjort skikkelig. Da har de vel gjort det sånn som de burde gjort det fra starten av. Jeg har ikke helt vært med status, men de sa vel det tidligere at de skulle lansere den sannsynligvis i desember. Eksperter hyller ny smitteapp, men FHI advarer blir ingen game changer. Det er litt ironisk at FHI nå plutselig skal gå ut og advare. Men de har jo rett, og det er jo noe av kritikken. Som blant annet Ida og Len kom tidlig når smittestopp-appen ble lansert i april. Den her litt overdrevne troen på at smittestopp-appen ville ha en viktig betydning, og det ble jo mye av argumentet når meg og mange andre eksperter på IT sa at, ikke at jeg er ekspert på IT, men meg og andre faktiske IT-eksperter
Gikk ut og advarte og sa liksom dette var personvernsproblem og alt mulig rart, så var det mange som agenterte med at ja, men vi må offre litt personvern i kampen mot pandemien. Og teknisk sett, ja, selvfølgelig er det en avveining du må gjøre alltid. Men problemet var at pandemien så vi ut til å ha relativt god kontroll på helt uten noen smittestopp-app. Det var jo ikke som at smittestopp-appen hadde noen som helst betydning. Den hadde jo null betydning, for han kom jo aldri i gang egentlig. For at vi klarte å få ned tallene i vår og i sommer. Og to i de landene der de har brukt smittestopp-app, så har de jo egentlig ikke funnet spesielt mye. Det har ikke vært veldig mye nytt igjen. Sånn som i Danmark, de skriver her, som har lastet ned, har 2 millioner nedlastinger av smittestopp-app i Danmark, og de har funnet 262 som faktisk var smittet. Så det er jo ikke neppe det som er avgjørende. Det kan være en nyttig liten tilleggstjeneste, men primært så er det jo sosial distansering og alt dette her som er viktig. Så føler jeg meg litt dum, men jeg har bare ikke tid til sånne ting. Men jeg ser jo her de viser screenshot av... Ja, jeg ble invitert til å være med i en sånn prosess med den nye smittestopp-appen og fikk mailer med masse sånne møter de skulle ha der jeg kunne delta digitalt, holdt opp det, via nett. Og det hadde jo forstått vært gøy, men jeg har jo ikke tid til sånt. Når jeg har en jobb som jeg må forholde, så... Det er sikkert litt lettere for de som jobber i store selskaper sånn, som kan ta seg tid til det som en del av jobben sin. Men jeg har jo ikke tid til det, så jeg føler at jeg måtte bare ditche det litt. Men Johannes Brodvall fra Sopra Steria, som jo er en av de ekspertene som jeg jo pratet litt med, og som jeg skrev mye på Twitter sånn, om smittestopp-appen, og som var med og signerte dette oppropet som jeg var med på, der vi kritiserte den første smittestopp-appen. Han skriver at... Ja, han virker som han er fornøyd med den nye versjonen, og det er jo betryggende. Men de gjør jo det som jeg også sa i de smittestopp-videoene mine tilbake i april, og det at de baserer seg på Apple og Google sine API-er som gjør dette, og de er jo strenge på sikkerhet og personvern. I hvert fall Apple. 21. desember skal de lansere appen. Det kan jo bety at jeg faktisk kan laste ned den nye smittestopp-appen. Jeg hadde jo lyst til å laste ned den forrige også, men jeg gjorde det jo aldri fordi jeg ikke stolte på den. Men det nye her er jo basert på åpen kildekode og basert på de interne API-ene. Så da blir det jo ikke noe sentral lagring av data og ikke noe identifiserbar data og alt mulig sånn som var problemet med den første. Så det er jo bra at de endelig har fått på plass det. Det er bare synd at de forsinker dem over et halvt år fordi de måtte gjøre ting så idiotisk i starten. Så jeg er ikke sikker på om jeg lager, ja, for så. Det kan jo være å lage en video om det, men jeg vet ikke hvor mye nytte det er så lenge det er en app som er sannsynligvis er ok. Vikram skriver at Mpemba-effekten påvirker at kaffe blir kaldere enn colaen, tror jeg. Da må jeg jo google Mpemba-effekten. Ja, det er det som du snakker om, Tone, vet du, med at varmt vann fryser fortere enn kaldt vann. Ja, men det blir jo ikke kaldere enn det colaen var i utgangspunktet. Det er jo bare at den mister temperaturen fortere enn det den kaller det. Det verste er at jeg har sett, lest en artikkel eller sett en video om akkurat dette, og så husker jeg fanken ikke hva som var poenget. Det er like gøy at den Mpemba-effekten er oppnevnt etter en tanzaniansk skolegutt, Erasto Bartolomeo Mpemba, som i en alder av 13 år oppdaget effekten. The phenomenon, when taken to mean hot water freezes faster than cold, is difficult to reproduce or confirm because this statement is ill-defined. Monhuea Yang proposes a more precise wording. There exists a set of initial parameters and a pair of temperatures, such that given two bodies of water identical in these parameters
and differing only in initial uniform temperatures, the hot one will freeze sooner. However, even with this definition, it is not clear whether freezing refers to the point at which water forms a visible surface layer of ice, the point at which the entire volume of ice becomes a solid block of ice, or when water reaches 0 degrees Celsius. A quantity of water can be at 0 degrees Celsius and not be ice after enough heat has been removed to reach 0 degrees Celsius. More heat must be removed before the water changes to solid state, so water can be liquid or solid at 0 degrees Celsius. Ja, mye å lese her på Wikipedia-artikkelen, som ikke rekker å lese nå. Ja, det kan være det den effekten som... Ja, jeg mener jeg har hørt om den effekten i forbindelse med sånne termoser som skal holde ting varmt og kaldt, og så er det en eller annen forskjell der. Jeg må sjekke ut igjen. Jeg så en eller annen video om det en gang, at det var et eller annet kontraintuitivt med hvorfor en effekt en sånn termos er på varme drikker og kalde drikker. Helsekost skriver, er det ikke rart at folk reagerer på nissen over skog og hei fra 2011 i 2020? Litt late to the party, eller? Og blackface er vel når man gjør narr av svarte. Espen Eckbos karakter er jo bare en slapp sørlending som heter Ernst Øyvind. Ja, du får høre enten min tidligere livestream om det, eller du får høre siste episode av Dialogis som kom i går. Der diskuterer vi jo det en del. Så jeg gidder ikke gjenta det. Apropos det med å bli gammel og årstall, jeg synes jo det er rart hvordan en tenker på det. Jeg husker jo når jeg begynte å oppdage musikk, holdt å si, på 80-tallet, og digget det som var stort da, tidlig 80-tallet og midten 80-tallet, Madonna, Samantha Fox og Michael Jackson og alt mulig rart. Så husker jeg at når vi hørte om Beatles eller Elvis, så spesielt Beatles da, føltes jo som det var liksom... Det kunne jo like godt være 1600-tallet. For det var liksom midten av 60-tallet, og det var jo da 20 år siden bare. Men for meg føltes bare det som så ekstremt gammel musikk. Men så er du nå i 2020, og det er mer enn 35 år siden Take On Me ble sluppet. Og det finnes fascinerende at den musikken jeg hørte på midten 80-tallet, inklusiv Take On Me, er så utrolig mye eldre enn den musikken jeg så på som ekstremt gammel når jeg var liten. Så da tenker jeg jo bare på hvordan datteren min må se på den musikken jeg hører på, for hun er jo det sikkert bare så ekstremt. Jeg synes noe av det mest sjokkerende jeg opplevde, det var på YouTube, så er det en serie med, jeg kommer ikke på hva den heter, den kanalen, men en ganske profesjonelt produsert kanal, som med teenagers reacting to, eller old people reacting to, og sånne ting. Og da er det ofte sånn young people reacting to music from the 90s, for eksempel. Og så har de Britney Spears med Hit Me Baby One More Time. Og så har ingen av de hørt sangen. Og de bare tenker sånn, åh, dette var gammel musikk. Og for deg så er jo det akkurat det samme som Beatles var for meg når jeg var ung. Som er helt absurd for meg, for jeg tenker fortsatt på Britney Spears som en relativt moderne artist. For meg så er jo fortsatt Hit Me Baby One More Time en relativt ny sang. Men jeg glemmer jo vekk at det er mer enn 20 år siden den kom ut. Så det er vanskelig å sette seg inn i det artistperspektivet. Så min datter, som ble født i 2007, som er vel 18-19 år etter Britney Spears dukket opp. Hun ser jo selvfølgelig bare på Britney Spears som ekstremt gammeldags. Jeg klarer ikke helt å koordinere deg. Og det er alltid gøy når du ser sånne tweets der folk sier at... jeg kommer ikke på noen gode eksempler, men da de setter ting i perspektiv... XKCD har jo en tendens til å gjøre sånne ting, lage sånne grafer der han viser hvor lang tid det er i forskjellige, mellom forskjellige hendelser, og hvor rart med å observere tid. Kristoffer skriver, jeg er fotograf, kjempebra bilde, Gunnar. Takk for det, Kristoffer. Hvilket kamera bruker du? Jeg bruker et Sony A7 III.
Jeg husker ikke hva for et objektiv jeg brukte på akkurat det bildet der. Det kan ha vært... Det var relativt sannsynlig at det var Sigma 24-70 f2,8. Jeg vil stort sett bare Sigma. Jeg hadde noen originale Sony-linser i starten, men det er stort sett solgt, jeg tror. Jeg har en 70-200 som er Sony. Men ellers er vel alle objektivene mine nå Sigma. Så jeg bruker Sony A23, som er jo det samme som jeg bruker når jeg filmer meg selv. Jeg har to Sony A23 montert på stativ her, som jeg livestreamer med. Christian skriver, her den nye appen åpen kildekode. Ja, det ser sånn ut. Per skriver, å jo da. I en kronikk på Aftenbladet.no peker IT-ekspert, forfatter, foredragsholder og prisbelønt blogger Gunnar R. Kjomli ut kildene. Hva er det der jeg har sagt i sang Aftenbladet? Jeg husker ikke. Som jeg googlet, i en kronikk på Aftenbladet.no. Vi ser hva for en... Nei, det er bare angående 5G, ja. Ja, hvis alle andre vil kalle meg IT-ekspert, så må de gjerne det. For øvrig en kronikk jeg håper mange leser, men han ligger vel kanskje bak betalingsmur, gjør han ikke det? Nei, han ligger faktisk åpent. En kronikk jeg var ganske fornøyd med, hvis jeg går inn på Stavanger Aftenblad eller googler... Ja, Putin har rett om mobiltelefoner, men det handler ikke om stråling. Sist lørdags kronikk om 5G Aftenbladet består av konspiratorisk pølsevev, basert på tilfeldige data og på verdens kanskje mest upålitelige kilder, skriver Gunnar Kjomli. Jeg håper ikke det var jeg som sa til at jeg skulle titulere meg IT-ekspert. Det kan jo være jeg gjorde det i denne sammenhengen for å prøve å fremstå mer seriøs. Men så er jo spørsmålet hva er en ekspert? Jeg har jobbet med IT i over 20 år. Det kan være kvalifisert å kalle meg IT-ekspert. Ivar spør, bruker du Docker og... Jeg vet ikke om hva som uttaler det, Kubernetes i jobbsammenheng. Ja, vi bruker Docker, men det er ikke jeg som driver mest med det. Det er en kollega av meg som er ansvarer for alle konteinere, oppsett av serveren og sånn. Vi bruker Docker i alle fall. Såpass vet jeg. Anomi skriver, jeg takler ikke at det finnes mennesker som ikke vet hvem Tokyo Hotel er. Det vet sikkert Tone. Nei. Tone visste ikke. Jeg har hørt navnet, men jeg vet ingenting om de. Det høres veldig emo ut, bare navnet. Et tysk rockeband som ble stiftet i 2001. Jeg har ikke noe forhold til det, jeg har hørt navnet, men jeg kan ikke si om jeg noen gang har hørt en sang av de. Tenk at det er 11 år siden Rybak vant Eurovision. Jesus Christ. Ja. Det føles som et helt annet liv, sier han. Når jeg går 10 år tilbake enn i 10, så var jeg på et veldig annet sted enn det jeg er nå, det må jeg si. Jeg føler jeg må ha gjort en del, jeg vet jo at jeg gjorde mye i min ungdomstid og i 20-årene. Jeg var veldig aktiv og arrangerte ting og spilte i band og komponerte og ledde kor og jobbet med forskjellige jobber. Jeg hadde alltid mange prosjekter på gang. Men det føles som en sånn tom periode i livet mitt som jeg egentlig ikke husker noen ting av. Som på mange måter, det føler egentlig ikke at jeg begynte å leve før jeg passerte 30 en gang. Og egentlig ikke begynte å leve før de siste 6-7 årene, kanskje. Alt før det var bare en slags
tilfeldig oppvarming. André skriver, festa med Tokyo Hotel i min glamrock-tid. Jeg må le av Karoline. Hun er alltid inne med et spørsmål umiddelbart. God kveld, natt. Hva er det beste du dere har spist i det siste og drukket? Ja, hvis jeg skal sånn virkelig være litt seriøs, så er vel det beste jeg spiste, var vel det meg og Tone spiste på bursdagen hennes, da vi spiste på Asian Box her i Oslo. Da hadde jeg en, da hadde jeg vel en forrett, en hovedrett og en dessert. Og alle de tre var helt eksepsjonelt gode. Så jeg må virkelig anbefale, der må vi gå igjen snart, Tone. Hvis de er åpent, eller når de åpner. Asian Box i, er det Hegdehaugsvei? Nei, er det ikke det det? Ja, det er rett ved, ja, det er der. Ja. Opp den gata bak slottet et sted. Men det var sinnssykt godt. Jeg husker ikke hva det var for noe. Jeg tok vel bilder og sånn, men jeg husker ikke hva det hette. Men ja, sjekk ut bursdagsvloggen til Tone på hennes YouTube-kanal. youtube.com/ToneSabro. Der er det en video der hun viser bursdagsfeiringen sin, og der du kan se hvor vi spiste. Og det var eksepsjonelt godt. Ellers er jeg, som jeg har sagt tidligere her i podcasten, i det siste, jeg har hatt en periode nå der jeg har laget sånn asiatisk mat hjemme, der jeg tenker å bare frese opp noen grønnsaker, frosne grønnsaker. Det er en sånn thai-blanding på Rema 1000 som jeg elsker, som inneholder mango-terninger og lange bønner og diverse andre ting. Og så slenger jeg opp i kanskje noe svinekjøtt eller kylling. Og så hiver jeg opp på en påse med sånn asiatisk saus, som kan være teriyaki-saus eller et eller annet, black pepper sauce eller et eller annet. Og det er altså bare noe av det beste jeg får, når jeg får en sånn blanding, som er nesten som en gryderett, bare med grønnsaker og småbeder av kjøtt og en god saus, så får jeg nesten litt orgasme av å spise det. Ja, men det er noe av det beste jeg kan få, altså. Anomi skriver, skal legge ut den opprinnelige og 2020-versjonen de lagde av den mest kjente låta si på Discorden. Litt artig å høre forskjellen. Per skriver, tenker det er 11 år siden Michael Jackson døde. Bare å google. Det høres ut som det kan stemme, for jeg kan enda huske at jeg satt på do. Jeg hadde vært ute på Tonstad. Og kom hjem midt på natta. Og satte meg på do og sjekket Twitter, og så så jeg at Michael Jackson var død. Det kan jeg enda visualisere, så det må ha vært i 2008 eller 2009. For jeg flyttet ut til Oslo i 2010. Jeg kan enda huske på 80-tallet, og så vidt 90-tallet, hvordan jeg, når det døde en eller annen gammel artist som ikke hadde noe forhold til, så husker jeg sa til noen venner at 2009, 25. juni. Hvordan jeg sa til noen venner at tenk hvor sært det blir når sånne folk som Madonna og Michael Jackson og sånn døy. For meg var det bare, det virket bare, det var liksom en ikona som alltid hadde vært der. Og det virket bare helt usannsynlig at de en eller annen dag skulle døy. Og nå har liksom Michael Jackson døyd og Prince er død og Madonna, Madonna lever vel, men det er sikkert sånn kunstig et eller annet biorobot. Nei, artisten Madonna døde for lenge siden. Morgenbrød spør om kommentarene dine vises. Jo da. Det er bare ikke alle rekker å lese opp her. Jeg ser to kommentarer om morgenbrød. Hvis det bare er jeg som ser det, så er det noe rart. Kanskje morgenbrød har vært feil tidligere, så jeg har blokkert den. Eller skjult den. Nei, det er jo tydelig at Anomi ser den, for Anomi svarer jo.
Jeg ser bare to kommentarer av Morgenbrød. En der han spør noen som relaterer til Jokkes verdiløse menn, hvordan håndterer man å være døll og ukarismatisk? Jeg kan ikke tenke meg noe mindre interessant enn Jokke. Det er sånn, det er enkle ting jeg ikke skjønner med musikk. Det er hvordan folk synes at Jokke og Valentinerne er bare helt fantastisk. For jeg kan ikke tenke meg noe mindre interessant musikk enn det. Eller Backstreet Girls, eller Raga Rockers. For meg så er det bare så helt ufattelig uinteressant. Og så digger folk det så til det grader. Og jeg klarer ikke å forstå hvorfor. Men det er helt greit, de må gjerne like det. Ja, det er en norsk rockeband som jeg satt på toget med, husker jeg i gang. Jeg tok toget fra Stavanger-toget, fra Stavanger, eller fra Gylander til Oslo. Jeg husker de satt i samme kupéen som jeg. Jeg var litt fascinert da, for de var jo liksom ganske kule på negativ av det. Helt tilbake til 80, i hvert fall tidlig 90-tallet, jeg husker ikke helt når de bare hadde sin storhetstid. Men de ser jo helt like ut nå som de gjorde den gang. Alle er kledd i svarte skinnjakker og har svart langt sånn puddelrockhår. Han ene er 3 meter høy og tynn. Backstreet Girls, og så er det jenter, nei, menn. Ja. Heter ikke Backstreet Girls. Det er det usikker når du begynner å spørre, men de heter jo det. Backstreet Girls, ja. Et norsk boogie rock band fra Oslo. Ble dannet i 1984, ja. Navnet Backstreet Girl spiller sannsynligvis på sangen Backstreet Girl av Rolling Stones. Det var ikke fordi de skulle være motsatte til Backstreet Boys, altså. Nei, de oppstod jo ganske mye før Backstreet Boys. De var vel 15 år tidligere ute enn deg. Det er heller Backstreet Boys som av en eller annen grunn her kanskje spiller på Rolling Stones og motsetningen. André skriver, jeg visste André kom til å reagere. Backstreet er kompiser. Jokke var jo rockens prøysen. Jeg skjønner ikke folk som ikke digger det. Nei, jeg skulle gjerne likte alt det på seg. Jeg bare, for meg er det bare så uinteressant. Men igjen så koger det vel ned til at det er enkelte folk som er ekstremt opptatt av tekster, og folk som har levd et litt hardt liv og sånn, har en tendens å kjenne seg veldig igjen i Jokke sine tekster. For meg så resonerer det ikke i det hele tatt, for det, de treffer jo ikke meg, og det er vel bare disse problemene. At jeg er på en måte ikke i målgruppa. Og musikken er jo helt ræva, så... Karoline spør, hvilket bilde er du mest fornøyd med å ha tatt i ditt liv? Nei, det vet jeg ikke om jeg kommer på. Det er så mange jeg synes det jeg er fornøyd med. Det er ikke sånn umiddelbart om jeg klarer å skille ut etter deg. Og så er dere vel leie av at jeg sitter og viser bildene mine. Ivar spør, nå som du har bodd i Oslo noen år, har du blitt god på å snakke Oslo-dialekt? Jeg er ganske god til det, ikke det, Tone? Jeg er ganske god til å snakke Oslo-dialekt. Nei, det er akkurat som en utlending som kom til Norge. Det er like vanskelig for meg å uttale... rulle-r'er og sånne ting. Og litt tjukke eller og alt mulig sånn fra Østlandet. Sånn det er for en eller annen asiat som kom til Norge og uttaler de. Det er bare sånn, jeg klarer ikke å få det til med munnen min. Så når jeg skal etterligne Oslo-dialekt, så det funker ikke. Jeg klarer ikke å uttale lydene. Jeg høres tilbakestående ut, sier Tone. André skriver, Backstreet er det første norske bandet som ikke bare var bra til å være norsk. Ja, det kan være. Når jeg tenker tilbake, en tidlig 80-tallet var det noen andre norske band som
Det er det som er fascinerende, at på 80-tallet føler jeg... Jeg vil jo si aha. Jeg var vel kanskje... Hvis Backstreet Girls ble dannet i 1984, så var vel det noe aha teknisk sett kommet sin første debut, var det ikke det? Og aha var vel definitivt et band som ikke bare var bra til å være norsk. Men jeg husker jo begrepet, og det har jo endret seg. Det synes jeg er litt fascinerende, at det var jo 80-tallet og utover 90-tallet, så hvis en likte den norsk musikk, så var det liksom, dette var bra til å være norsk. Men det endret seg jo. Plutselig så begynte vi å holde internasjonal standard. Kristoffer spør, hva tenker du om influensere som lager en sang og kaller seg artist? Jeg mener en artist lever av musikk. Tja, det er vanskelig spørsmål. Det er litt som at jeg alltid stiller spørsmålet, kan jeg kalle meg forfatter? Jeg har skrevet to bøger, gitt ut to bøger, fått de utgitt på seriøse forlag. Men det er jo på en måte en hobby. Er jeg en forfatter? Er du forfatter hvis du skriver en bok? Må du skrive flere bøger? Må du leve av det? Jeg vet ikke. Jeg synes alltid det er litt vanskelig å kalle meg forfatter, men jeg gjør jo det i ny og det, for jeg tenker at shit, heller har jeg gitt ut to bøger, må du ha lov til å kalle meg forfatter. Men jeg følte litt at jeg måtte gi ut den andre boken før jeg sånn med god samvittighet kunne gjøre det. Jeg var litt usikker på om ei bok kvalifiserer til å kalle seg forfatter. Men om du kan kalle deg artist for det du har gitt ut en sang, jeg vil jo si det handler mye om, det selvfølgelig finnes ikke noen regler, men jeg føler jo ofte det handler litt om hva du har gjort på den sangen. Folk som får noen andre til å skrive sangen for seg, og det eneste du gjør er å komme inn i studio, og så synger du inn en tekst du har fått. Ja, hvis du er en veldig begravet vokalist, så vil jeg kanskje kunne kalle deg artist allikevel, men hvis du egentlig ikke er vokalist, du bare synger ordene du har fått beskjed om å synge, så er det vel kanskje å dra litt langt og kalle seg artist. Men er du dyktig i et instrument eller dyktig vokalist og lager en sang, selv om du egentlig lever noe annet, så vil jeg for så vidt si at du kan kalle deg artist. Men jeg tror ikke selv jeg ville gjort det før jeg eventuelt hadde produsert en del ting. Laget en del ting. Jeg tror ikke jeg hadde laget en sang og så gått rundt og kalt meg artist. Teddy skriver, Madonna lever jo selvfølgelig kun takket være QAnon og blodet de drikker. Ja, hvis hun skal være et forbilde for effektene evig, hva heter det, ungdomskuren, så er det jo ikke noe god reklame. Christian spør, er du nihilist? Nei, det vil jeg ikke si jeg er. Men om jeg googler den nøyaktige definisjonen, så er jeg sikker på... Ja. Det finnes forskjellige definisjoner her. Skal jeg gå på den norske eller den engelske? Nihilism is the belief that all values are baseless and that nothing can be known or communicated. It is often associated with extreme pessimism and a radical skepticism that condemns existence. A true... Er det nihilist eller nihilist? Nihilist. Would believe in nothing, have no loyalties and no purpose other than perhaps an impulse to destroy... Nei, jeg er nok ganske langt ifra å være nihilist. Jeg vil si jeg har nihilistiske tendenser. Altså det er jo et felt jeg kan kalle meg nihilist. Jeg sliter jo med å finne noen... Synes jeg jo det er vanskelig å argumentere for verdi. Men jeg har vel en mer... Jeg aksepterer jo på en måte at rent pragmatisk så må vi tilordne verdi til forskjellige ting for at ting i verden skal fungere. Og gi noe mening. Men liksom have no loyalties and no purpose other than perhaps an impulse to destroy, det er vel ganske motsatt. Jeg vil jo heller prøve å skape gode ting. Og gjøre mest mulig ut av det livet som en har. Morgenbrød skriver, Gunnar ignorerer spørsmålene mine konsekvent fordi han ikke liker meg. Men du har bare stilt deg et spørsmål, og det leste jeg jo opp.
Og hvem kan vel mislike en fyr som har Fantorangen som profilbilde? Karline skriver, jeg synes det er så rart når influensere kaller seg forfattere, men det er jo ikke en beskyttet titel. Jeg tenker man må leve av det for å kalle seg det. Det. Og det er det store spørsmålet. Jeg lever jo ikke av bøgerne mine, men jeg har jo skrevet to bøger, og jeg føler vel jeg kan kalle meg forfatter. Du er veldig få forfattere nå. Ja, det er ikke mange som lever av å skrive her i Norge. Ikke musikk heller, for den saks skyld. André skriver, jeg har gitt ut 5 album, skrevet hundrevis av låter og turnert verden, men tjener ikke mye på musikk i dag. Synes i alle fall jeg var artist, usikker på om jeg er det. Ja, det er vanskelig spørsmål. Nå jobber du jo som nattevakt på et eller annet sted. Så det kommer litt an på hvor mye du jobber med musikk i tillegg. Om du jobber mye med musikk på si, eller... Det er ikke tydelig om at du var artist i alle fall. Jeg føler jo fortsatt at jeg er en artist i sjelen. Jeg har jo komponert ikke hundrevis av sanger, men jeg har komponert ganske mange tital sanger. Sikkert ja, må i hvert fall være jo, det kan være det over 100. Pluss minus 100 sanger som jeg har komponert. Og spilt inn masse musikk og arrangert musikk og jobbet med musikk profesjonelt og alt mulig rart. Men jeg vil ikke kalt meg, jeg kunne jo ikke kalt meg artist av den grunnen, for meg hadde jo ingen kommersiell suksess på noe selvsvis. Det var jo bare hobby. Du mener man kan være kunstner selv om man ikke lever av det? Jo, en ting er jo ikke leve av det, men en annen ting er at jeg tror vel aldri jeg kjente eneste kroner på musikken min, bortsett fra når jeg jobbet som musikkskolelærer og sånt, men alt jeg har gjort av musikk er jo bare gratis. Jeg har aldri fått betalt for en spiljobb, tror jeg omtrent. Og aldri fått betalt for å selge musikk. Jeg fikk betalt for å lage ringetone. Men jeg vet ikke om noen kaller deg artist hvis du lager ringetone. Ringetone-artist. Men jeg følte meg jo som en artist i sjelen. For i den tiden så levde jeg jo ånda for musikk. Alt jeg gjorde var jo å komponere, spille, synge og opptre. Men jeg ville aldri kalt meg en artist. Men jeg føler jo at André kan kalle seg artist hvis du har turnert aktivt og sånne ting. Hvis du opptrer profesjonelt på en måte, uansett hvor mye eller lite du tjener, så er du en artist. Vi opptrådde jo en del, men det var jo mer bare på sånne lokale tilstellinger og sånn. Jeg har jo blitt spilt på radioen og sånn noen ganger, men det er fortsatt ikke nok, føler jeg, til å kalle seg artist. Roy spør, jobber du med bok nå? Hvis ja, hva om? Nei, jeg jobber ikke med noen bok akkurat nå. Jeg begynner å merke at jeg har litt lyst til å jobbe med en bok igjen på et eller annet tidspunkt. Men akkurat nå vil det være helt umulig. Målet mitt er jo å få doblet antall patrons. Sånn at jeg kan kjøpe meg litt tid til å jobbe med å skrive og sånn. Anomi sier, hva må til for å være influencer? Strengt tatt er det jo noe alle med mer enn 500 følgere på sosiale medier kan kalle seg. Ja, det er litt interessant. Det er egentlig et enda mer interessant spørsmål, fordi jeg har jo aldri kalt meg selv influencer, og jeg tror ingen vil ha kalt meg influencer. Men jeg har jo på ICT vært en av de største bloggerne i Norge, og har vel sånn i ordets betydning influencer ganske mange mennesker. Det er ikke måte på hvor mange mailer og tilbakemeldinger jeg har fått fra folk som sier at jeg er påvirket i måten de tenker på valg de har gjort i livet sitt og sånn gjennom bloggen og det jeg har skrevet og bøgerne mine og sånn. Inspirert folk til å studere medisin og alt mulig rart. Så jeg har jo influenser folk i stor grad. Men det er så rart at i Norge så er jo definisjonen av influenser, det er jo egentlig å påvirke folk til å kjøpe produkter. Det er jo den måten du influenser folk på som har en verdi i Norge. Så du kan få noen til å kjøpe noe idiotisk sminke eller et eller annet sånt, så er du en influencer. Så det er litt rart. Det var gøy å sette om en journalist hadde omtalt meg som influencer på noe tidspunkt. Vasim er jo teknisk sett en influencer, for han er jo en av Norges største YouTube-kanaler. Men jeg tror ikke noen ville kalt han heller for en influencer.
som er litt idiotisk. En influencer er jo egentlig en negativ ting, sånn som det blir brukt, for det handler jo bare om influencer ting på områder som stort sett er ubetydelige og idiotiske. Alle som har en nedslagsfelt og er ganske kjente og store, men som faktisk har solid informasjon, er jo liksom ikke influensere. Selv om det er jo egentlig de som burde være det. Tor Arne Teigan spør i dialogisk 149, syntes jeg å kunne se en vape-mod, damper du? Det gjør jeg. Jeg er en damper. Karline skriver til Naomi, jeg tenker hovedsakelig på de som lever av det, men det finnes jo både mikroinfluensere og nanoinfluensere som bedriftene ønsker seg i enkelte kampanjer og så videre. Ja, det er kanskje en definisjon, at hvis du noen gang har blitt kontaktet av noen som vil bruke deg i en kampanje, så er du kanskje en influencer, for da er det tydeligvis noen som mener at du kan påvirke folk. Sånn sett så er jeg kanskje en influencer i den forstand at jeg har blitt brukt av alt fra Verdens helseorganisasjon til anti-atomvåpen til de der hvit hjul bruker meg jo nesten hvert år. Til å influensa folk på forskjellige områder. Men jeg får ikke betalt for det. Alt er jo bare gratis. Christian mener at min definisjon av nihilisme var ganske ekstrem. Skal vi se hva Wikipedia skriver, som det er en mildere versjon. Nihilisme. Fra latin nihil, som betyr intet, er en filosofisk er et filosofisk standpunkt som fremmer negasjonen av ett eller flere antatte meningsfulle aspekter av livet. Mest vanlig blir nihilisme presentert som en form for eksistensiell nihilisme som argumenterer at livet er uten objektiv mening, hensikt eller vesentlig verdi. Moralsk nihilisme forkaster at moral og etikk skal være objektiv. Nihilismen kan også anta epistemologiske, metafysiske og ontologiske former. Begrepet nihilisme er tidvis benyttet i assosiasjon med anomi. Anomi. Det vil si mangel på sosiale og moralske normer for å forklare en generell fortvilet holdning som oppfatter tilværelsen som meningsløs. Noe man kan utvikle ved å innse at det ikke nødvendigvis finnes normer, regler eller lover. Bevegelser som futurisme og dekonstruksjonisme, blant annet, har blitt identifisert av kommentatorer som nihilistisk ved ulike tider og i ulike sammenhenger. Nihilisme er også blitt tilskrevet bestemte tidsepoker. Eksempelvis har Jean Baudrillard og andre kalt den postmoderne tid for en nihilistisk epoke, og en del kristne teologer og geistlige har hevdet at moderniteten representerer en avvisning av teisme, og at en slik avvisning innebærer en form for nihilisme. Ja, utenfor den definisjonen så er jeg kanskje nærmere nihilist. Jeg er nok for så vidt muligens en eksistensiell nihilist, som mener at livet er uten objektiv mening, hensikt eller vesentlig verdi. Det vil jeg jo si. Jeg klarer ikke å se noen på en måte objektiv mening eller verdi i livet i seg selv. Det handler jo mer om hva en gjør det til. Som er grunnen til at jeg har sagt det, er jo at det er vanskelig å argumentere mot drap sånn rent objektivt. Det er jo kun fordi at noen vil komme og savne personen, eller at du ikke ønsker at noen skal gjøre det mot deg. Men det er vanskelig å argumentere for at et drap er et overgrep mot den personen som blir drept i seg selv, for den vil jo aldri merke noe til, mer til det. Selve drapshandlingen, ja, men du vil jo robbe dem fra resten av livet deres. Ja, du vil robbe dem fra resten av livet, men igjen, hva betyr det for den personen? Du vil jo ha en betydning, da. Nei, altså hvis jeg har blitt drept nå, eller døde nå, så er det jo ingenting å si for meg. Jeg kan jo si at som levende så ønsker jeg ikke å dø, fordi at jeg ikke har lyst til å bli frarøvet resten av livet, men det blir jo en slags tilbakevirkende kraft i så fall, for det er når jeg er død. Så er jo ingen savn. Ja, men likevel det å drepe noen
Ja, det vil være å frarøve det i fremtiden, men jeg klarer fortsatt ikke helt se at du kan tillegne det en verdi på en måte. Ja, det kan jeg skjønne. Jeg tror jeg klarer å se den. Jeg skjønner selvfølgelig at folk flest ikke ønsker det, inklusiv meg selv. Og for alle mennesker rundt som er glad i den personen, så vil det være helt forferdelig. Men jeg sliter med å se argumentet med at det egentlig... Jeg klarer ikke at du egentlig gjør... ja. You get the point. Ja, men det er liksom noe med at det øyeblikket du er død, så er du død. Ja, når du er død, så er du død. Og da er det ikke noe, da kan du ikke føle noe mer om det. Nei. Da har du også fratatt. Da har du gjort en handling mot et vedkommende som mest sannsynlig hadde hatt en fratid. Det var et inngrep mot vedkommendes mulighet. Ja, det skjønner jeg. Det er et inngrep mot muligheten. Og det er jo det argumentet som gjerne blir brukt mot abort og sånn. Men jeg... Jo, men det er jo det argumentet som er brukt, ikke sant? Jeg er hver form for å ta livet, altså frarøve noen muligheten til å leve det livet, og alt som det innebærer. Ja, men da er vi inne på definisjonen av liv, da. Eller noe annet som helst. Jo, eller aktiv dødshjelp, eller hva som helst, men jeg mener jo fortsatt at i det øyeblikket du er død, så er det jo helt uten betydning for det individet i seg selv. Ja, det er jeg helt enig. Men den handlingen å frata noen det resten av livet, er ikke det en verdi du da robber dem av, på en måte? Jo, det går jo selvfølgelig an, hvis det er det du mener, at handlingen er jo selvfølgelig umoralsk allikevel. Ja, det er det jeg mener. At... Men jeg mener at... Jeg synes det er vanskelig å argumentere for det er en umoralsk handling, samtidig så kan du stille spørsmålet ved hva er du egentlig gjort galt? Altså, vil den personen egentlig... Den personen vil ikke ha det hverken bedre eller verre som konsekvens av handlingen din, for de er døde. Ja. Men det er jo på en måte umoralsk. Ja, det er umoralsk for det at folk flest ønsker å leve. Ja. Og vi ønsker ikke at noen skal bryde med det ønsket. Men allikevel vil det jo si at for det individet som er død, så er det ingenting å si. Nei, det er det. Og derfor er det litt, sånn, det er litt paradoksalt, for jeg både skjønner det, men samtidig kan jeg ikke egentlig helt argumentere for det. Ja. Men jeg er moralsk nihilist, som forkaster at moral og etikk skal være objektiv. Det er jo ting jeg ikke har tenkt nok på. Jeg vet jo at han er kosmisk skeptik, og de her dudene diskuterer jo dette. Og jeg er ikke den rette til å svare på det, for det er sånne spørsmål som virkelig krever at du bruker ganske mye tid og energi på å tenke gjennom disse tingene. Jeg er nok sånn umiddelbart... Om jeg skal si noe om det, så tenker jeg jo at nei, det er vanskelig. Jeg heller liksom mot at jeg ikke helt klarer å akseptere at moral og etikk er objektive størrelser på en måte. Hvordan kan det være objektive? Nei, jeg skjønner ikke helt hva som er premisset her. Moralsk nihilisme forkaster at moral og etikk skal være objektiv. Skjønner ikke. Ja, det finnes en objektiv rett og galt, liksom. Men det gjør du ikke. Nei, jeg synes heller ikke det egentlig gjør det, for det vil jo alltid være kontekstavhengig. Og... Da har vi vel moralsk nihilisme. Men er det noen ting som kan være moralsk eller objektivt, moralsk eller umoralsk, det vil jeg jo si at det er likevel. Dette er for eksempel rasisme. Jeg kan si at i en viss historisk tid så ble jo ikke det sett på som umoralsk. Men vi gjør det i dag. Men det var jo fortsatt umoralsk for 100 år siden. Det var bare at folk var ikke bevisste på det. Jeg kan ikke finne noen argumenter sånn umiddelbart for at du skal kunne si at rasisme, det å undertrykke andre mennesker som ser annerledes ut, noen gang har vært at du kan justifiere det. På noe moralsk grunnlag.
nesten uavhengig av kontekst, kan du noen gang si at ideen om at du er genetisk eller rasemessig overlegen noen gang har, at det finnes situasjoner der det kan forsvares og sies å være moralsk nødvendig. Jeg sliter litt med det. Jeg ser liksom før meg at enkelte moralske spørsmål kanskje er objektive, men så føler jeg det veldig mye som ikke er det. Men blir ikke det liksom reflektert tilbake på mening av verdi? Ja, vi får tenke mer på det en annen gang. Men ja, jeg er nok kanskje delvis nihilist. Kanskje eksistensiell nihilist. Jeg må se mer videoer for Cosmic Skeptic for å sette meg inn i det. Selvfølgelig mye bøker kunne jeg lest av gamle filosofer, men det er mye gøyere å se på YouTube. Opp igjen. Kristoffer skriver, fotograf har heller ikke en beskyttet titel. Alle kan kalle seg fotograf. Ja, det er jo en ting jeg sliter med om jeg skal kalle meg fotograf. Det var en periode på nettsidene mine. Oi, jeg må kanskje ta vekten der. art.chomli.com, som har stått der litt lenge nå. Men hvis jeg går inn på foto.chomli.com, så omtaler jeg meg selv som fotograf, og i starten så skrev jeg at jeg var en hobbyfotograf, men så tenkte jeg sånn, er det vits å skrive det? Hvis folk liker bildene mine, så er det jo lett fett om jeg er hobbyfotograf, eller jeg er fotograf, liksom, og jeg har jo fått betalt for fotografarbeid, så teknisk sett så er jeg jo profesjonell fotograf. Men det er ikke noe jeg lever av. Men jeg har jo gjort det i profesjonell sammenheng, i den forstand at jeg har fått betalt for det, og ønsker å gjøre mer av det. Men ja, alle kan selvfølgelig kalle seg fotograf. Morgenbrød spør, hvilket Pink Floyd-album liker du best? Jeg har ikke veldig mye forhold til Pink Floyd. Så jeg liker jo Pink Floyd, og liker en del av sangene, men jeg har hørt veldig lite på det. Sara skriver, gøy å høre en lokal igjen. Jeg er fra Egersund. Elsker videoene dine. Jo, takk for det, Sara. Selv om jeg må jo si at Egersund for meg ikke er veldig lokalt. Ja, det er jo lokalt. Det er jo nærmeste by i tillegg til Flekkefjord. Men jeg har aldri assosiert meg selv med hverken flekkefjæringer eller Egersund. Det blir jo ofte sånn at når du bor på små steder, så er det ganske store avstander. Det føles jo veldig fjernt med Egersund. Men ja, vi er jo fra samme område. Karoline sier, kanskje du er mer en påvirker enn en influenser, Gunnar. Ikke det samme. Ikke påvirker bare den norske oversettelsen av influenser. André skriver ordet influenser er i alle fall utrolig negativt ladet i mitt hode. Ja, jeg er liksom litt sånn todelt. Jeg er litt sånn fornærmet for at ikke folk som meg blir omtalt som influenser. For jeg mener jo at med tanke på størrelsen av bloggen min, når jeg var på mitt mest aktive, og den rekkevidden jeg har hatt, inklusive å bli intervjuet og brukt av Verdens helseorganisasjon på intervjuer på amerikanske podcaster, australsk podcast og blitt spredt på engelsk og så videre, så har jeg jo hatt temmelig stort nedslagsfelt og gitt ut bøger og alt det der og drive podcaster. Så på en måte føles det litt sånn, hvorfor ikke jeg influenser? Og samtidig så har jeg ikke lyst til å bli kalt influenser, for det er jo veldig negativt lader for meg. Det er jo på en måte en annen måte å si rosa blogger på i mitt hoved. Anomi sier, samtlige nihilistgrupper på Facebook handler om edgy memes og å være så drittsekk det går an å være litt trist. Og videre, nå fikk du en slags forklaring på navnet mitt, ja. Ja, nå vet vi at Anomi er altså, navnet kommer fra en mangel på sosiale og moralske normer.
Det er spørsmålene dine, Tor Arne, det skjønte jeg ikke. Hvilken mod bruker du? Er du frelst inn i poddverden? Eller som meg, som er tilhenger til tank? Jeg skjønte ikke. Skjønte ikke spørsmålene. Anomi sier at ja, tenker at bare fordi noe ikke har en objektiv mening eller iboende verdi, så har det jeg gjør noe å si for andre. Og manglende objektiv verdi eller mening er jo ikke noe som veier tyngre enn samfunnsskapte prosesser som har skapt verdi og mening i praksis. Men nyser igjen snart. Jeg er pro nok til å mute meg selv. Kristian skriver, Cosmic Skeptic argumenterer for at om vi alle har et mål, for eksempel velvære, kan vi jobbe oss frem til et objektivt svar på om noe er objektivt rett galt i forhold til målet. Ja, sånn jeg skjønte, så er det jo veldig på lag med Sam Harris og The Moral Landscape, at mye av målestokken blir jo dette med å unngå smerte. Som en slags mål på moralsk verdi. Om noe er moralsk eller ikke. Åh, man gir seg igjen. Dårlig forbilde, nys ikke i armhuler, det gjør jeg alltid når jeg er ute, men... Anomi skriver, tenk at moral er samfunnsskapt. Hele ideen om at noe er moralsk eller umoralsk er menneskeskapt. Men å si at noe er objektivt moralsk eller umoralsk, føler jeg blir litt religiøst. Jeg tror nok jeg heller i retningen av at jeg ikke tror på noe sånn generelt sett. Det er egentlig ikke at jeg er nok moralsk nihilist i så fall. Kristoffer mener at kanskje du ikke blir omtalt som influencer fordi du ikke har vært med i reality-tv. Jeg tror ikke det er kravet. Det er ganske mange influencer og blogger og sånt som aldri var med i reality-tv, men som blir kalt influencer for det. Er det ikke det? Vegard skriver, søvn og når man sover er jo viktigere, jeg har hørt, men døgnet mitt er litt utenom normalen. Hvordan er din døgnrytme? Når legger du deg og står opp? Ja, min døgnrytme er ikke så mye å skryte av. Jeg legger meg vel ofte mellom, som regel mellom 2 og 4 i gang. I snitt, eller som regel. Og så står jeg opp i alltid fra mellom 8 og 11. Som regel i cirka 9-10. Så jeg får ikke så alt for mange timer søvn. Karoline spør, hvor mange lesere hadde du på bloggen da du var mest aktiv? Ja, når jeg snakker om lesere, så tenker jeg sidevisninger. Hvor mange sidevisninger hadde jeg? Og det varierte ganske mye, men på det meste mener jeg å huske at jeg hadde opp mot 700 000 i måneden. Så en... I snitt kanskje en... Alt fra 10 til 20 000 om dagen, så var jeg inne og leste bloggen min. Så jeg toppet jo den der blogglisten en del ganger, og lå over de store på den tiden, så var mamma til Michelle, var det, vet du? Og Sofie Elise, og fotballfru og deg. Men jeg lå ikke permanent på toppen over lengre perioder, men hvis jeg hadde en populær bloggpost, så
kunne jeg ligge på toppen en dag eller to. Men jeg lå stort sett ganske høyt oppe hele tiden, så jeg var jo blant de mest leste bloggene. Oi, jeg vet ikke hva som skjedde med meg. Kanskje jeg er allergisk mot den Rema 1000-kaffen? Og jeg tror Arne spør, jeg mente hvilken vaper bruker du gjennom, men jeg skjønner hva du snakker om. Med mod. Jeg husker ikke hva han hette en gang. Jeg er ikke sånn superfrelst, jeg er ikke sånn hyper engasjert som driver og drypper selv og alt mulig. Jeg husker ikke merke en gang. Jeg var litt mer inne i det før, men det er så lenge siden jeg bestilte. Jeg fant en eller annen dings som jeg har en 3-4 versjon av i reserve og sånn, som fungerer veldig bra. Og så er det litt random hva jeg enda må kjøpe. Det eneste jeg sverger til er jo denne Screamo Mango jusen, som er den eneste jusen jeg har hatt nå i de siste årene. Jeg kastet bort mye penger i flere år, der hver gang jeg bestilte noen nye e-jus, så måtte jeg alltid prøve litt forskjellige. Men det var så sjelden jeg likte noen av de. Så nå gidder jeg ikke bestille andre ting lenger, men jeg bestiller bare den der Screamo Mango, som er den definitivt beste for meg, og som jeg aldri blir lei av. Denne, alle andre e-juser, hvis jeg liker de litt, så blir jeg lei av de veldig fort, men akkurat den er bare sånn evigvarende. Hei igjen, Sepkin. Du er aktiv på å si hei her i kommentarfeltet. Karline spør, hvorfor sluttet du å blogge aktivt? Ja, hvorfor gjorde jeg det? Jeg ble jo litt lei, egentlig. Mistet litt piffen, rett og slett. Det var sånn litt dårligere tid, for det tar så mye tid å skrive de bloggpostene jeg skriver. Og hverdagen ble mer travel, og jeg mistet litt sånn mot det. Jeg følte det ble så mye diskusjoner og krangling, og det spiser så mye tid, og hver gang jeg skrev en bloggpost som fikk litt oppmerksomhet, så gikk jo de to neste døgnene omtrent bare til å følge opp kommentarer, eller jeg ble ringt opp av journalister, eller jeg ble invitert på å delta på ting som kostet veldig mye tid, og det gikk ut over jobben min. Det var lettere i starten når jeg blogget, og så var det ikke så mye oppmerksomhet om det, men det kom til et punkt der det ble sånn at enten må du nesten ha det som heltidsjobb, eller så må du bare slutte, fordi at det spiser så mye tid å drive og følge opp. Alle diskusjoner som skjer på Facebook, og alt som skjer i kommentarfeltet, og som sagt, journalister som ringer, og så videre. Så. Men jeg mistet litt piffen, mistet litt, følte litt jeg hadde sagt alt før, følte at det var så mye, endte nesten opp med å bare gjenta meg selv. Jeg tror ikke egentlig jeg gjorde det i så veldig stor grad, men det føltes som at hvis jeg fortsatte, så ble det mye å gjenta seg selv. Men jeg blogger jo litt. Jeg blogger litt i høst igjen for første gang. Jeg har skrevet en 4-5 bloggposter. Og så ønsker jeg egentlig å utforske nye arenaer, så jeg begynte jo med podcasten med Dialogisk, som var litt sånn forsøk på å prøve å kommunisere på en litt annen måte enn gjennom bare sånn faktasjekking i blogg. Og så har jeg begynt litt med dette her ved YouTube og livestream og sånne ting. André skriver, influencer for meg betyr alt for mye selvtillit og alt for lite kunnskap, med et bekreftelsesbehov. Så ikke være omtalt som en er bare positivt. Kristoffer spør, hva er det egentlig som skjer med valget i USA? Det tar jo 100 år å bli enig. Ja, nå blir det vel øyeblikk avgjort, gjør det ikke det? Nå skal vel disse valgmennene, hva de skal stemme? Ikke det en av disse dagene. Er det ikke før 23. desember? Nei, 14.
Valgkollegiets medlemmer møter i hovedstaden i sine respektive delstater første mandag etter annen onsdag i desember, som faller på den 14. i 2020. Så om 5 dager eller 4 dager så skal de avgi sine stemmer, og da er på en måte løpet kjørt. Frem til da så kommer vel Donald Trump til å mase. Tor Arne skriver, den er jo fantastisk god, den jusen. Hva tenker du om forskningen rundt vape? Hadde vært interessant å få ditt syn på det. Ja, det er en vanskelig debatt, rett og slett fordi vi har ikke nok kunnskap om det. Så jeg er jo, jeg lever optimistisk. Jeg regner med at den beste kunnskapen vi har så langt, så sier de vel at de regner med at e-jus i verste fall er 5% av farligheten, alt det for å si, til tobakk. Så en 1/20 så farlig. Men det er jo fortsatt en risiko knyttet til det. Bare hoste litt symbolsk. Så jeg vet ikke. Jeg tenker jo at jeg leser mye som gjør at jeg ikke er veldig bekymret. Men du hadde jo disse tilfellene i USA, men det så jo primært ut av hver overdose med E-vitamin som var blandet i E-jusen. Som så ut til å være fellesnevneren for de som fikk lungeproblemer. Så jeg minner meg, jeg kan ikke svare, og det er vel ingen som egentlig kan svare per nå, men det blir jo interessant å se når det er gått noen år, og en begynner kanskje å få litt mer solide data på det. Det er jo vært en del studier som har fått mye blest, men de har jo ofte vært ganske dårlige, og ikke akkurat representere faktisk vaping. Og så er jo alt avhengig av hvilken jus du har, hva som er i den. Så jeg håper jo virkelig at det blir, det er vel det jeg savner mest, jeg vet ikke helt nå, men jeg håper jo det blir regulert mye bedre. For jeg har litt inntrykk av at enda så er det litt sånn tilfeldig, og som noen stoffer som kan være i den e-jusen. Så det skulle egentlig blitt regulert som et legemiddel omtrent, eller i hvert fall som et næringsmiddel, sånn at du hadde en viss dokumentasjon på at det du kjøpte eller importerte ikke var inneholdt noe farlig. De skriver på VG at tirsdag gikk delstaten Texas til det uvanlige skrittet å be USAs høyesterett om å ugyldiggjøre valgresultatet i 4 delstater da Joe Biden stakk av med seieren. Vippestatene Georgia, Michigan, Pennsylvania og Wisconsin. Nå støtter 17 delstater Texas, melder Reuters onsdag kveld. Jeg trodde det var den som ble forkastet av høyesterett nylig, i går. Så det er bare å avvise dem med en setning, for å gjøre det veldig tydelig at de var ikke interessert i å gjøre det etter noen sak. Jeg vet ikke. Jeg tviler vel på at det skjer noe, det ville være veldig overraskende. Andrea skriver, jeg personlig opplever deg ikke som en påvirker eller influencer. Jeg følger deg og lytter til deg av helt andre grunner. For meg er du en reflektert og retorisk dyktig person. Rent subjektivt vil jeg heller betegne deg som en opplyser enn en påvirker. For meg gir du et nyansert og reflektert bilde til aktuelle saker, og det setter jeg stor pris på. Er det en forskjell? Kanskje hvis du er påvirket, så er du for lite reflektert og prøver å påvirke folk til et eller annet. Det hender jo jeg også kan være bastant i noen meninger, men jeg føler jo i 90% av tingene jeg snakker om, så prøver jeg vel primært å vise
ganske mye tvil. Så kanskje jeg ikke er så påvirket det. Men jeg prøver heller å opplyse folk til å tenke selv. Tyrion skriver, var på trikken i Göteborg i dag. Kanskje 5% passasjerer som hadde masker mot for nærmere 1% for 2 uker siden. Vanskelig å føle noen større glede der, men det går kanskje i riktig retning. Det er det de kaller for too little, too late. Roy skriver, står på statsbudsjettet at de skal endelig legalisere det i 2021. Det blir jo under TDP, strenge regler under EU på EU-s. Ja, de er blitt forsinket på det, for de skulle legalisere det i, hva var det, 2018 eller var det 2019? Da var det jo, skulle det jo egentlig i løpet av første halvår, så skulle det liksom bli lov å selge nikotinholdig EU-s i Norge, under samme regler som tobakk og sånn, regner jeg med. Men det er blitt utsatt og utsatt, jeg er liksom aller helt skjønt hva som skjedde. Steffen Hansen sier, heisan, hvilken type folk synes du det er mest frustrerende å diskutere med? Jeg opplever det som ekstremt frustrerende å diskutere med Trump-supportere og konspirasjonsteoretikere. Noen tips? Ja, for det første er vel Trump-supportere og konspirasjonsteoretikere veldig ofte samme folkene. Det er vel temmelig massivt overlapp. Men hvem det er mest frustrerende å diskutere med, det er ja, det er vanskelig å sette noen kategori, men det er jo, vi snakket vel litt om det i de forrige livestream i går, eller hva tid var det? Men at det vel kanskje er konspirasjonsteoretikere, selv om det kommer jo i forskjellige smager. Nei, jeg vet ikke helt hva som er. Det er frustrerende å diskutere med alle som ikke forholder seg til. Generelt sett er det jo bare folk som ikke skjønner den vitenskapelige metode på en måte. Ikke skjønner hvordan forskning fungerer, som ikke skjønner at du må se på en samlet forskning, for eksempel. Eller at det finnes metoder for å avgjøre hvor, altså vekten av evidens, hvor den ligger hen. Og som tror at alle studier er like mye verdt, og hvis de kan finne en eller annen studie, så er det like viktig som alt annet andre kan vise til, uten å skjønne at det faktisk er forskjell på det. Og det kan komme i fra alle retninger, enten religiøse folk, eller konspirasjonsteoretikere, eller mer sånn spesifikt antivaksine, 5G-hysterikere og sånn, selv om de er jo egentlig konspirasjonsteoretikere, totalt sett. Når det gjelder tips, så eneste tipset jeg har, det er å sjekke ut videoen min som heter Hvordan snakke med en konspirasjonsteoretiker, som ligger på kanalen her. Eller 10 tips til oss hvordan snakke med, jeg husker ikke hva han heter, et eller annet. Du finner den i hvert fall på kanalen her. Det er vel postet i for mindre enn et år siden. Og kanskje i vår en gang, husker jeg helt. Der prøver jeg å gå gjennom 10 tips til hvordan du kan snakke med en konspirasjonsteoretiker. Vet ikke om de funker, men det er i hvert fall et utgangspunkt. Zepkin sier at folk sier at Trump har lov til å sette seg selv som diktator. Jeg må sjekke ut, ser han YouTuberen som heter Legal Eagle. Han har en video nå som handler om akkurat det, da han går gjennom de juridiske aspektene. Den har jeg veldig lyst til å se, for han er flink. Og det tror jeg er nyttig for meg å få litt mer informasjon. Hei Thomas. Thomas skriver, heisan, vil bare si fra at jeg er stor fan av arbeidet ditt. Aldri fått være i chatten da jeg som regel er på jobb da du streamer, så ser alltid videoen i etterkant. Stå på. Jeg ser veldig hyggelig å høre, spesielt at du ser det i etterkant. Jeg er jo alltid overrasket over at noen orker å se det her i etterkant, men det er jo veldig kult hvis du gidder det. Roy skriver at på bakgrunn av EU sitt nye tobaksdirektiv vedtok Stortinget i 2016 å oppheve forbudet mot salg av e-sigaretter med nikotin i Norge. Denne endringen vil trolig tre i kraft i løpet av 2019. Ja, det var 2019, ja. Det var da jeg trodde det skulle tre i kraft, men det ser ikke ut av tredje kraft enda, for det er vel fortsatt ikke lov å kjøpe nikotin i Norge, så vidt jeg vet. Eller har det gått meg hus forbi?
Jeg bestiller nå fortsatt de fra England. Repkin skriver om Christian Påske. Jeg var inne på YouTube-kanalen hans nylig, men som sagt, jeg føler at videoen hans er så lange at jeg vet ikke helt hvor jeg skal begynne. Jeg orker nesten ikke å se en time bare for å prøve å finne om det er noe interessant å snakke om. Anomi skriver at syns at 101 Facts-videoen din var veldig artig. Ja, den lagde jeg jo både på engelsk og norsk. Lagde jeg ikke den der konspirasjonsteoretiker-videoen også på engelsk? Jeg lurer på om jeg gjorde det. Jo, men det er hyggelig, Anomi. Den var jo like gøy å lage. Den er jo egentlig basert på en bloggpost jeg ga ut for mange år siden som heter 100 ting å krangle om, eller noe sånt. Eller 100 påstander å krangle om. Og så lagde jeg en... Jeg husker ikke om jeg programmerte en tweetbot, eller om jeg brukte en tjeneste. Men jeg satte i hvert fall opp en eller annen tjeneste til å poste en og en tweet. Jeg husker ikke om det var en om dagen, jeg tror det var mer enn det. Men han postet en og en av de påstandene på Twitter, bare sånn med jevne mellomrom, automatisk. Som var litt morsomt. Men min beste Twitter-bot var jo den onde hanefar. Jeg lagde en Twitter-bot for mange år siden som en konto som jeg kalte for den onde hanefar, som kun gjorde én ting, og det var å gale på Twitter før. Og gale på å skrive kykkelig ky i litt forskjellige variasjoner, rett før soloppgang. Og der hentet jeg ned automatisk i Feinland database, så hentet jeg ned tidspunkten for når soloppgangen var i Norge, eller i Oslo, tror jeg. Og så lagde jeg en Twitter-bot som bare passet på å sjekke det. Og litt før soloppgang så begynte denne her Twitter-botten å si kykkelig ky noen ganger frem til solen hadde stått opp. Og så stoppet han. Og så husker jeg ikke om han galte på hver time i tillegg til det. Nei, jeg tror jeg kan jo. I hvert fall, det er kanskje tidenes mest meningsløse Twitter-bot, men det var gøy å lage den. Og jeg tror folk var ganske irritert. Kristoffer skriver at syns videoene dine om vaksiner er bra, jeg. Ja, jeg fullførte vel egentlig aldri den serien. Jeg tror jeg har spilt inn i alle fall en video til som jeg aldri redigerte og la ut. For jeg tror jeg mistet litt selvtilliten. Jeg lagde noen videoer som bare følte at det her var crap. Jeg orker ikke. Så bare ditchet jeg hele prosjektet. Som er litt synd. Jeg hadde en video til som jeg trodde skulle handle om nettopp om det med svininfluensa og sånn. Hvis jeg ikke husker feil. Men ja, men det er jo hyggelig at dere liker deg som er lagt ut. Men, folkens. Jeg er litt overrasket at ikke jeg har fått flere reaksjoner. Jeg fikk jo noen konspirasjonsteoretikere som gikk bananas i bloggen, nei, i kommentarfeltet på YouTube under den der 101 Facts-videoen. Da de truer meg og skulle komme og banke meg opp, og de truer jo med alt mulig. De skulle egentlig drepe meg, tror jeg. Det var ganske brutale ting. Jeg tror ikke de var nordmenn et eller annet sted. Og det er noe av det mest ekstreme sånn konspi-tenkingen jeg noen ganger sett. De var skikkelig sinte og truer med vold og drap. Og jeg var altså sånn en... Jeg var liksom en fare for samfunnet, og det var ikke måte på hvor grusom de syntes jeg var etter å ha sett den videoen. Så det var kommentarer som jeg endte opp med å bare fjerne. Jeg tenkte, jeg tror ikke det kommer noe godt av at det ligger reelle trusler ute i kommentarfeltet. Jeg følte meg ikke så veldig trua da, for å regne med de bor på andre siden av kloden eller noe, men... God kveld, Komfyrion. Jeg lurer om jeg har fått et snev av covid-19 her. Thomas spør, i hvilken alder begynte du å se på deg selv som en sunn skeptiker? Er dette noe du har fra veldig ung alder, og eventuelt når begynte du å bli aktiv på sosiale medier? Til det siste først, jeg begynte å bli aktiv på sosiale medier
kommer litt an på hva jeg definerer som sosiale medier, men jeg var jo på Twitter veldig tidlig. Jeg var på Facebook veldig tidlig. Så jeg, omtrent så fort Facebook og Twitter oppstod i Norge, så var jeg jo der. Og begynte vel å bli noenlunde aktiv, så jeg fra 2007-2008 cirka. Men da har jeg begynt å se på meg selv som en sunn skeptiker. Jeg vet ikke om jeg bruker ordet sunn skeptiker, men som skeptiker, det var vel... Jeg har alltid vært skeptisk, uansett hva jeg har trodd på, til og med i den tiden jeg kalte meg selv kristen, og etter hvert begynte å tro på en del crazy ting, som vart i noen få år. Så var jeg jo på en måte kritisk. Jeg gikk jo alltid kritisk til verk, så prøvde å finne informasjon. Men det var nettopp derfor jeg sluttet å tro på de tingene, for jeg begynte å oppdage at når de begynte å se på informasjonen, så var det ikke så mye hold i det. Men sånn skeptiker som jeg er nå, det begynte jeg vel med sånn rundt år 2000. Like etter år 2000 så begynte jeg, da begynte jeg å skrive mye leserinnlegg i lokalavisen og diskutere med folk om vitenskap og sånn. Og så opprettet jeg en nyhetsbrev eller en mailinglist som jeg tvangspåmeldte alle jeg kjente av venner og bekjente i Sirdal og sånn. Som jeg postet interessante artikler og ting i og sendte ut. Og så opprettet jeg bloggen min i 2005, tror jeg. Og så er det gått derifra. Men cirka rundt 2000-årsskiftet, så jeg har jo kalt meg selv skeptiker, sånn, og var engasjert skeptiker i cirka 20 år. Steffen skriver, elsker at du gidder å ta kampen mot de som sprer feil informasjon. Har selv vokst opp i en kristen familie og blitt fortalt så mye piss under oppveksten. Lenge leve god dokumentasjon. Thomas skriver, er 19 år selv og liker veldig godt å stille spørsmål til forskjellige teorier, men merker at dette er veldig sjeldent blant min aldersgruppe. Føler at dagens ungdom bryr seg mindre om kildekritikk og så videre. Ja, det vet jeg ikke hva dataen viser, enten at jeg har vel litt motsatt opplevelse. Jeg føler kanskje at unge virker litt mer opptatt av det nå enn det de var før, men... God natt, Tor Arne. Vi ses kanskje igjen i morgen. Men ja, nei, 19 år, jeg var jo ganske sent ute i den forstanden. Jeg føler jo, jeg blir alltid imponert når jeg ser folk på Twitter og Facebook og sånn som er, kan være 14, 15, 16 år gamle, og så er de lest masse Richard Dawkins og alt mulig rart, og er temmelig reflektert rundt ting. Jeg var jo ikke, jeg var vel omtrent 25 eller noe sånt, før jeg virkelig begynte å følge litt mer med. Så jeg følte jeg kom ganske sent i gang. Så hvis du er 19 år og er engasjert, så er det veldig bra. Og for meg så handler det jo mye om å... Det var mest etter jeg flyttet til Oslo at jeg virkelig begynte å finne ut av ting. For det der jeg bodde, så var det litt vanskelig, synes jeg. For det var få mennesker, og jeg tror folk ble litt lei av at jeg alltid var så opptatt av å diskutere vitenskap og kritisere religion og sånn. Og folk var litt sånn, åh, de ble litt lei av hele maset mitt, tror jeg. Så det var deilig å komme til Oslo og så finne masse folk som var engasjert i de samme tingene. Naomi spør, hadde ikke du et eller annet engelsk navn på bloggen din rundt 2010, eller kanskje litt før? Jo, jeg startet jo bloggen i 2005, og da kalte jeg den for Unfiltered Perception. Og det hette han frem til 2013, det var da jeg begynte å samarbeide med nettavisen. Og da lanserte jeg bloggen i et om at jeg liksom bruker designet til nettavisen, for jeg hadde en egen designmal som jeg måtte bruke. Og da fant jeg at jeg skulle endre navnet, så da kalte jeg den for Saksynt. Men frem til 2013, i 28 år, så hette han Unfiltered Perception. Som også var navnet på den første CD-en bandet mitt ga ut, Slickerball. Men jeg ga ut et album som hette Unfiltered Perception, som bare er et sånt begrep jeg synes er så genialt. Eller gøy. Og det kommer jo for Hitchhiker's Guide to the Galaxy av Douglas Adams. Jeg husker helt hva det var, det er vel en eller annen
et eller annet vesen, eller robot, eller et eller annet som har en filtered perception, det vil si de kan innta all informasjon som har skjedd når som helst i historien, alt det vil si, i samme øyeblikk, uten noen filter i det hele tatt. Så det var vel en slags sånn litt pretensiøs, et litt pretensiøst ideal, det å ha unfiltered perception og klare å være så frie for alle biaser og subjektive, kognitive skjevheter. Og forutinntatthet og alt dette her, at du kunne på en måte innta all informasjon og klare å finne objektive svar på ting. Jeg tror ikke det er mulig, men det var en slags ideal. Men så ble jo det navnet litt for komplisert for hver gang. Etter hvert når jeg møtte folk i Oslo og sånn, og folk begynte å spørre liksom, «Oi, hva heter...» Eller jeg sa at jeg blogger, og så sier de, «Oi, hva heter bloggen din?» Så sa jeg han heter «Unfiltered Perception». Og det de fleste hørte var bare... Så jeg tror ingen av de skjønte hva jeg sa, og det var helt umulig for folk å stave det, så det var vanskelig for de å finne bloggen min. Så når jeg døpte den om til saksyn, så var det fordi det skulle være et ord som var lett å huske og høre, og hvis du googlet det, så var det unikt. Det var... Du finner ikke saksynt, ordet saksynt brukt i andre sammenhenger enn bloggen min, i hvert fall ikke på det tidspunktet. Hvis du går på Wayback Machine, så finner du sikkert en gammel Unfiltered Perception-versjon av bloggen min. Det må jeg jo bare gjøre før jeg tar kvelden her. Skal vi se her. Her finnes det oppføringer i 2004, hadde jeg bloggen da. Ja, det var bare en dummy-side hos Plesk. Og så har jeg ikke blitt capturet før i mai 2011, det var rart. Nei, 20. april. Jeg tror ikke jeg hadde fått oppsider i 2004, så ville det overraske meg litt. Jeg regner med at jeg bare hadde parkert det domenet, kjomli.com. Men i 2005, i juli, tror jeg lanserte den. Og da heter den jo blogg, kjomli.com. Ja, må jeg gjøre dette på nytt nå. Jeg driver load. Der, ja. Jeg hadde hoppet han til 2011, ja. Så han plukket ikke opp noe før 2011. Det var litt rart. Men ja, dette er i hvert fall den tidlige versjonen av bloggen, Unfiltered Perception. Det var i den tiden bloggpostene mine var generelt sett ganske korte. Eller de var kanskje begynt å bli litt lange i 2011, men før det så hadde jeg mye ganske korte bloggposter. Da følte jeg det var dritlangt når jeg skrev sånn som dette her. Nå er jo dette knapt en innledning på det jeg skriver i mine blogger nå til dags. Og mine siste tweets. Og kommentarer. Det er ganske nostalgisk å se. We don't see things as they are. We see them as we are. Ja, det var den gamle bloggen min. Thomas spør, har du planer om å lage en video om religion i senere tid? Hadde vært veldig spennende, og det er et tema hvor jeg føler at jeg trenger mer informasjon da jeg selv var kristen frem til 2018. Ja, jeg har faktisk en video som jeg ble tipset om av en dude som var på Facebook, der en eller annen kristen entusiast kommer med 5 argumenter for at Gud må finnes. Og den har jeg begynt å forberede og lage en video om, jeg bare ikke kom så langt som at jeg har gjort det. Men det kommer kanskje en video om det, selv om jeg ikke var så engasjert i religion de siste årene, men...
Men ja, du er dere folkens, jeg tror jeg må begynne å runde av. Det er alltid like gøy å sitte her. Jeg kunne jo sitte her hele natt for den saks skyld. Men jeg må sove litt der, jeg skal jobbe igjen i morgen. Så takk for at dere var her igjen. Det var ganske mye folk. Det har vært spontant og midt på natta. Husk å støtte meg inne på patreon.com/kjomli hvis dere vil støtte arbeidet jeg gjør. Det er jo flere her som har skrevet at dere setter pris på det jeg gjør. Da er det jo hyggelig om dere har mulighet til å støtte meg litt i det arbeidet, så jeg kan kanskje bruke enda mer tid og ressurser på akkurat å produsere innhold som folkeopplysning forhåpentligvis. Så går det an å bestille bilder, som sagt. Hvis dere er raskt ute, så rekker dere kanskje å bestille bilder i julegaver som dere kan gi til folk inne på art.kjomli.com. Sjekk gjerne ut bildene mine på foto.kjomli.com. Det hadde vært gøy å blitt booket til fotosession. Hvis det noen som trenger en fotograf, så finner dere bilder og informasjon der. Og så går det jo selvfølgelig an å bestille bøkene mine. Jeg får litt bestillinger nå før jul, og det er veldig gøy. Så hvis dere vil ha bøkene mine signert med en julehilsen, så kan dere bestille de inne på kjomli.com bestill, og jeg har julekampanjen nå, så det er litt rabatt på alle bøkene mine. Og inne på min Patreon så finner dere jo bøkene som lydbøker. De kan jo bestilles på kjomli.com bestill, men blir dere Patreon så er det billigere, for da får dere lydbøkene som en del av medlemskapet der. I tillegg til foredrag, det ligger vel 3 foredrag der inne, en som handler om konspirasjonsteorier, og 2 som handler om kritisk tenking. Så hvis dere har lyst til å se foredragene mine, og ikke har hatt mulighet til å se meg live, så kan dere bli Patreon, og så finner dere 3 videoer der inne med foredragene mine. Så det hadde jeg satt pris på, om dere vil støtte meg der inne. Så da er jeg vel tilbake igjen neste gang, hvor tid det nå enn blir, kanskje i morgen, kanskje senere, det kommer litt an på. Takk for at dere så på, husk å abonnere på kanalen her da, og husk å gi den thumbs up på denne og andre videoer, og del gjerne, det betyr veldig mye at dere deler ting, det er den eneste måten jeg får eksponering på. Så hvis dere synes det er viktig det jeg gjør, så del og lik og abonner, så hjelper dere meg til å nå ut til enda flere. Så det betyr ganske mye. Så god natt, og så ses vi igjen ganske så snart.